I dag så skal vi diskutere et tema som kan være ubehagelig, men som viktig. Luftfart, tax-fri og klima. Og på første rad her så sitter en fantastisk rekke av innledere og paneldeltagere, og vi håper at dette kommer til å bli et bra kunnskapsmøte. Klimafokusen, den strømmes. Så til dere som følger dette via en mobil eller PC-skjerm, så velkommen nok til dere. Og for alle som ønsker å twittre eller bruke sosiale medier i løpet av denne seansen, så bruker man hashtaggen klimafrokost. Dagens første innleder, det Borgar Åmås. Du kan komme opp her, Borgar. Den du er da seniorforsker ved CICERO, Senter for klimaforskning, meteorolog. Utdannet meteorolog. Og ifølge nettsidene til CICERO, så noe av det du forsker på, det hvordan klimagassutslipp fra flytrafikk i ulike deler av verden påvirker atmosfæren og klimaet. Og det passer godt, for det du skal snakke om nå, det hvordan reisevanene våre påvirkes, av hvilken klimaeffekt det av reisevane til nordmenn. Vær så god. Ja, takk. Jeg hadde egentlig en time hos frisør, men det var i grunn veldig hyggelig å være litt langhåret her og ha det foredraget her i Stanford. Og luftfart egentlig en ganske interessant sektor å snakke om, fordi på den ene siden så det en veldig liten sektor. Hvis man ser på norsk eller internasjonal CO2-utslipp, så det bare en liten del. På andre siden, hvis man ser på en nordmann som flyr en del, så betyr det her veldig mye. Og innenfor forskning også, så vi kjenner den CO2-effekten veldig godt. Men så det en god del andre effekter og utslipp som gir en del, ja, som har en klimaeffekt. Og her det ganske usikkert og en god del forskning som pågår. Så sånn sett så, ja, artig å snakke om. Så jeg skal prøve å være litt generell her i starten. Hva det som påverker klima? Og det her kunne jeg egentlig ha sagt om alle typer former for transport. Men det gjelder også for luftfart. Det at vi slipper ut drivhusgasser, og for transport så det jo CO2 som aller viktigst. Og her har vi god kunnskap. Noe som heter ozonforløpere, blant annet NOx. Som vi blant annet kjenner til her på bakkenivå, at det har en del uheldige helseeffekter. Her det ganske mye kjemi som inne og går. Og det som litt spennende med luftfart jo at utslippene skjer høyt der oppe. Så den kjemien som skjer der, litt der oppe kan være annerledes enn for eksempel når vi kjører en bil rundt i Oslo. Deretter så det diverse med partikler eller aerosoler som også har forskjellige effekter. Det kan være den direkte, for eksempel at vi ser den lastebilen øverst der med den svarte reiken, sotpartikler, og vi alle skjønner at det her en oppvarmende effekt, en direkte effekt. Men så det mange forskjellige indirekte effekter, at for eksempel påvirker skyer. Og så finnes det lysepartikler, så her kan det både være oppvarmende og nedkjølende. Og hvis man ser på sot også, så det oppvarmende effekter og nedkjølende effekter. Og det som spesielt for fly, og ikke for så veldig mange andre typer utslipp, det med kondensstriper, og at det kan føre til dannelse av fjærskyer eller cirrusskyer, som vi ser i det bildet øverste venstre der. Og den effekten her kraftig. Hvis man skal sammenligne det med CO2, så den nesten like kraftig, men her det veldig usikkert og hvordan man sammenligner de effektene. For CO2 egentlig en veldig svak klimagass, bare at den blir værende i atmosfæren så ufattelig lenge i mange hundre år, sånn at totalt sett så det en kraftig klimagass. Mens de kondensstripene kanskje bare i 5 timer og ekstremt oppvarmende der og da, men så det borte. Så hvordan sammenligner det her? Det et sånn stort, viktig, vitenskapelig spørsmål. Og ja, sånn at det store variasjoner, så det på kort sikt, lang sikt, det oppvarmende effekter, nedkjølende effekter,
Stort sett utsläppet fra biler fra kraftverk skjer her nede på bakken, mens for luftfart så skjer det en sånn 10 kilometer opp i atmosfæren. Så skal jeg prøve å etter hvert svare på det med klimaeffekter av nordmenns reisevaner, men bare se litt på utslipp og hvor viktig eller uviktig er egentlig luftfart. Og her er det offisielle norske klimaregnskapet. Så transport er jo en betydelig del, så nesten ja, en tredel cirka da. Og innenfor transport så er det jo av den biten der, så er det her innenriks luftfart 1,4 millioner tonn CO2-ekvivalenter, eller noe sånt som 2,6%, altså ganske lite. Og så skal jeg vise tilsvarende for internasjonal luftfart her, sånn at det er en liten sektor. Det her er tallet fra en kollega som heter Robbie Andrews, som er veldig takknemlig at han laget den figuren. Så her er det CO2-utslipp fra blant annet den blå her, det er vegtransport, stor kraftig vekst. Og så kommer luftfart, aviation, den nederste her. Sånn sett så er det en knøtt liten sektor. Men selv om det ligger langt her nede, så er veksten vært stor, så det er blant de sektorene med størst vekst. Og når vi deler opp mellom reiser mellom land, altså om vi flyr fra Norge til et utland, eller mellom ja, Norge til Norge, fra Norge fra USA til USA og så videre, så er det en veldig klar forskjell her. Det har vært en vekst for begge to, men for innlands så har det veksten dempet av, mens den kraftige veksten ser vi for reiser internasjonalt. Og jeg kunne vel sikkert vist tilsvarende figur for Norge, og det hadde blitt ganske likt at den store veksten skjer i utenlandsreiser. Og for Norges del så er det jo feriereiser til utlandet som har vært en viktig driver her siste året. Så grunnen til at det vekst her er jo at trafikkveksten er veldig stor. Men så er jo flyselskapet flinke, det er jo effektivitetsforbedringer, det er nye fly, klarer å fly smartere, som gjør at veksten blir dratt ned, og det forklarer sikkert at vi har en utflating her. Så da er det jo, hvordan klarer vi å effektivitetsforbedre mer enn veksten? Det er vel hemmeligheten til hvordan vi kan få til det, og det skal sikkert noen andre senere her snakke om. Ja, nå skal jeg etter hvert prøve å svare på klimaeffekten av nordmenns reisevaner. Jeg skal bare begynne med enkeltreiser. Så en studie vi på CICERO gjorde for noen år siden, der vi kan sammenligne forskjellige reisemåter. Så i aksen her så er det hvor stor klimaeffekt. Jeg kan bare minne om at på det, her så snakker jeg bare om CO2. Fra nå av så ser jeg på alle slags klimaeffekter. Sånn at da vil fly se verre ut. For her så står luftfart for ca. 2% av det globale utslippet. Hvis man tar med tilleggseffekter, kondensstriper, så er det snakk om en 3-4% globalt. Så her har vi med effekten av kondensstriper. Så her er hvor stor klimaeffekten er, og så kan vi dele på belegg. Altså hvis du kjører en bil og den bilen er fullstappet, så er det 4 eller 5 personer å dele den klimaeffekten på, sånn at det blir relativt bedre. Og så er det selvsagt forskjell på biler, fra en gammel, stor bensinbil som sluker drivstoff, til en moderne drivstoffgjerrig liten dieselbil. Ja, og da ser vi om det bare er en sjåfør eller flere passasjerer. Deretter så kan vi jo ta med andre typer kjøretøy, sånn at tog og buss kommer typisk under her, men de har en ganske låg belegg, eller det typiske er rundt en sånn 30-40%, sånn at de fleste seter i en buss eller tog er ofte tomme. Så der skal luftfart, der skal flyselskapet ha kredit, for der er veldig flinke til å fylle opp flyet. Så selv om det ligger veldig langt her oppe, så er det, ja, her har vi gitt det som 70% typisk, men det flinkeste i klassen ligger vel også på 80 og enda litt høyere opp, 80% belegg. Det generelle her er jo selvsagt at fly har den største klimaeffekten her, men hvis den for eksempel
med et stappfullt fly, så er det på omtrent på nivå som å kjøre alene i en bil. Men hvis den derimot klarer å fylle den bilen, så er det vel naturligvis langt bedre å kjøre bil, for eksempel Oslo og Trondheim, enn å ta flyet. Og denne studien er jo for noen år siden, sånn at nå, vi får jo elbiler etter hvert. Flyet blir stadig mer effektive, så er det vel snakk om biodrivstoff litt senere. Hvordan skal jeg rekne på det? Så til den studien jeg gjorde, det står 2017 her, men den ble publisert i 2017, men arbeidet er gjort for noen år siden, og den er basert på reisevaneundersøkinger fra 2009. Så sånn sett så er det litt gamle tall, det kan ha skjedd en del, men jeg vil tro at hovedkonklusjonen her står seg godt. Så fra venstre her er det antall reiser nordmenn gjør i løpet av et år, så det er over 1200 reiser. Veldig mye, vi går veldig mange korte turer, vi flyr knapt, vi ser knapt den rødfargen her, og bil er mest vanlig, så kan vi summere opp alle de kilometerne i løpet av et år. Og da er jo bil er enda viktig, de gode og sykkelturene betyr jo ikke så mye, selv om det er mange, så summerer det ikke til et veldig stort tall, men så når vi flyr, hvis vi først setter oss i et fly, så flyr vi jo veldig langt. Og det typiske, hvis vi ser på data for Norge, så er det typisk vi ser bare på norske forhold, men her også er det internasjonale flyreisende med, og at effekten av kondensstriper er med, som er også at det er grunnen til at det blir så stor del at cirka halvparten av klimaeffekten fra nordmenns reisevane kommer fra fly, og den andre halvparten, sånn grovt rekna, er fra bil. Og så kan det går an å jonglere litt med tallet. Hvordan skal man sammenligne CO2 versus kondensstriper? Over hvor lang tidshorisont? Og det vil gi litt forskjellig resultat. Ja, og så har jeg vel bare en slide til her, som bare viser det samme. Så i antall reiser i løpet av et år, hvor mange kilometer, og klimaeffektene i temperatur. Men her har vi delt opp, sånn at det er de korte reisene her til venstre, så kortere enn 5 kilometer. Veldig mange av deg, cirka halvparten. Og så lengre og lengre, og lengre enn 100 kilometer. Det er vel 2 eller 3% av alle reiser som er så lange, men det her reisemengden er. Og den røde fargen her er luftfart, samme farge som forrige. Sånn at hvis vi skal redusere klimaeffekten av reisevanene våre, så er det jo naturligvis å se på den biten her. Det er sikkert et potensiale her, for eksempel at det burde gå an å bytte fra bil til elbil eller til kollektivtransport her. Det jo vil bidra, men å ha et fokus her er veldig viktig. Ja, da stopper jeg der. Så, takk for meg. Tusen takk. Dette er veldig nyttig bakteppe for den videre diskusjonen og innledningene. Det neste som skal opp på scenen, det er Egil Thomsson fra Avinor. Og Avinor, det er jo en hovedaktør, skal vi se. Sånn. Avinor, det er en hovedaktør på dette feltet her. I samfunnsoppdraget til Avinor så heter det at de både skal sørge for gode luftfartstjenester i hele landet, og samtidig så har Avinor satt som mål at de skal bedre klimafotavtrykket til denne industrien. Og Avinor, for kort tid siden, så ga de ut rapporten «Bærekraftig og samfunnsnyttig luftfart». Og det er vel egentlig del 3 i en rapportserie som har blitt gitt ut flere ganger. Og den har de blitt gitt ut sammen med NHO Luftfart, Norwegian og SAS. Og det er den rapporten og de konklusjonene som er der, som du skal presentere nå. Vær så god. Ja.
Takk for det. Takk for at jeg fikk komme. Det var luftfart og taxfree som var de andre begrepene, og jeg mye ut og snakker om taxfree, men snakker veldig gjerne om dette tema også, og så jeg sikker på at noen andre innledere vil minne meg om viktigheten av å snakke om taxfree i debatten etterpå. Avinor jo et selskap som til for det norske samfunn, som er et nødvendig gode, så å si, for at vi skal fungere, for at vi skal ta hele landet i bruk. Vårt utgangspunkt at vi skal gjøre det på en så effektiv og bærekraftig måte som mulig. Det betyr at, jeg vet ikke om dere fikk helt tydelig for dere hvor stor utfordringen var etter den første innledningen, men det var jo mange tall der som pekte på at det en utfordring. Den utfordringen tar vi. Den tar vi som en naturlig del av vårt ansvar. Selv om vi bare driver flyplassene, som utgjør en veldig liten andel av utfordringen, så ønsker vi å være en pådriver for det hele. Noen bilder likevel om hva vi til for. Dette her, hvis jeg hadde tatt bort kartet i bakgrunnen, så hadde vi likevel avtegnet Norgeskartet, og det for at vi jo har 45 lufthavner over hele landet. Dette har norske politikere sagt at vi ønsker å ha, fordi at vi ikke som Sverige, hvor vi kapper av landet litt over Stockholm, men vi ønsker å ta hele landet i bruk, som jeg var inne på. Og da er det en betydelig utfordring å få dette til på en måte som ikke setter for stort fotavtrykk. 2017 et utrolig spennende år for oss. Vi har åpnet ny terminal på Gardermoen, vi har gjort det i Bergen, og vi jobber også med en helt annen måte å drive innflyvningen på. Altså det hvor flyvelederne har et ansvar. Kjempespennende år. Men samtidig så det året hvor vi opplever at bærekraft, biofuel og elektriske fly har blitt satt på dagsorden. Ikke minst viktig for oss som jobber i Avinor. Og så vi jo selvfinansiert, og måten vi skal finansieres, det jo ikke opp til oss, det opp til det politiske system å velge. Men det vi konstaterer at det et velfungerende system. Vi sørger for at de lufthavnene som går med overskudd, de sørger for at vi kan drive alle de andre, og det en 8 lufthavner som har overskudd. Og det de som da sørger for at vi kan drive uten tilskudd fra det offentlige hvert år, hele året rundt. Og det litt, når vi hører på debatten om andre samferdselsområder, så det en modell som man da ønsker å ta i bruk også for andre sektorer. Og så betaler vi gjerne en halv milliard i skatt og en halv milliard i utbytte, så i tillegg til å drive systemet, så sørger vi for bidrag til fellesskapet gjennom det. Og disse taxfree-inntektene, bare for å minne om det, totalt så utgjør de 2,5 milliard. Det som går på alkohol ca. 1 milliard, tilsvarer underskuddet på de lufthavnene som ikke har mulighet til å tjene penger i dag. Så det en vesentlig del av finansieringen. Så til klima. Vi veldig bevisst på at vi setter et avtrykk og at vi har et ansvar. 5% de samlede klimagassutslippene fra alt jetflydrivstoff solgt i Norge. Her tar vi også med effekten internasjonalt også. For Norge så det 2,4 vi kommer frem til at det og det er ikke veldig mye, for hvis du spør folk i gata, så vil jeg tro de fleste svarer at det ligger på en sånn 5, 10, 15, 20, 25%. Vi har gjort noen undersøkelser på det, så inntrykket, følelsen, at det en mye større forurenser enn det Men det betyr ikke at ikke vi skal ta på alvor det som det det faktiske konsekvensen av vår virksomhet. Og så det sånn at det vi selv har ansvar for, det som på våre lufthavner, det gikk ned i 2015, som det siste år som vi har hele tall for, altså det som skjer på lufthavnene gjennom overgang til elektrifisering og annet. Så det er ikke så høye tall, men det betydelig. Og det helt riktig at det utlandet som hovedutfordringen. Bare innom denne her også, som viser da utslipp per passasjerkilometer. Og her viser vi SAS og Norwegian sine tall. Og den viser jo at utslippene de går nedover per passasjerkilometer.
Dette vel da CO2-ekvivalenter, om ikke jeg husker feil. Så det der jo et godt bilde. Men hvis det var hele historien, så hadde det vært greit. Men så det som du var inne om, at, at det en betydelig vekst i trafikken. Og hvis vi ser på utviklingen fra 70-tallet og frem til, ja, frem til 2030-2040, så langt vi liksom formår å se inn i fremtiden, så det en ganske sånn rett strek oppover. Det noen bittesmå bipper nedover på trafikkutviklingen, men i sum så går den veldig tydelig oppover med en ganske jevn takt. Og det som det nye, det ikke at utlandsveksten den største andelen, for det har vi sett noen år, men at det utlendingers reiser som utgjør den største andelen av veksten. Den veksten vi har hatt de siste 2-3 årene, har nesten utelukkende vært utlendinger som kommer til Norge, som ønsker å komme til Norge, og som da blåser opp disse tallene. Og det viktig av mange grunner for oss. Det betyr at vi får litt mindre kommersiell inntekt, fordi det handler litt mindre taxer og sånt, men det skal vi da også leve med og tilpasse. Men de vanskeligere å kommunisere med, og dette da en trend som internasjonal. Folk flytter seg mer, og Norge attraktivt som et reisemål. Og så det biodrivstoff. Det jo blitt, denne bærekraftsrapporten den her, den ligger på nettet, og den utarbeidet sammen med Norwegian og SAS. Og det har vært mulig, fullt mulig teknisk, å blande inn 50% biojet fuel siden 2009. Oslo og Bergen tilbyr dette, eller gir dette til alle som reiser over alle flyselskapene som anvender våre flyplasser, de to. Det en start. 1% ikke mye, men det en start. Og det fullt teknisk etter hvert å bruke opp mot 100%. Problemet jo da at det ikke et velfungerende marked for det, og at prisen for høy. Men vi tror at det skal være mulig i 2030 å ha 30% innblanding. Og det det denne rapporten også da peker på, og Asbjørn Rambøll-rapport, som laget i forbindelse med den, den forteller hvordan dette kan skje. Og det fine jo da at dette her et område som hvor politikerne virkelig har en mulighet til å gjøre en forskjell. Her kan man dytte på utviklingen, hvis man ønsker det. Og så skal jeg som representant for et statlig selskap ikke mene for mye om det. Men som statsviter og tidligere journalist, så vil jeg sagt at ja, her ville jeg virkelig tatt ballen hvis jeg hadde muligheten til det, for her kan man egentlig virkelig påvirke utviklingen. Og vi tror at med den forbedringen som skjer, bare ved at vi mer effektive i flyflåten og på det som ellers skjer, så vil vi omtrent kunne stabilisere utslippene fram mot 2030. Utlandet skaper en liten dipp oppover som en utfordring, men i sum nesten utflating. Og så tror vi at med 30% biofuel i 2030, så vil vi kunne få en reduksjon i klimagassutslippene på 15%. Med 40% i 2040, så mener vi at det tallet bør være minus 25% av utslippene i forhold til i dag i 2040. Og da spørsmålet, det mulig? Det pekt på en løsning hvor vi kan se på de avgiftene som finnes i dag, og NHO Luftfart og flyselskapene har overfor myndighetene sagt at en mulighet at CO2-avgiften og passasjeravgiften brukes til å skape et marked på CO2-området. Så det et spørsmål, ønsker man det eller ønsker man det ikke? Og så helt til slutt, elfly. Det helt fantastisk hvilken utvikling det har vært på dette området i løpet av et år. Zero var vel de første som påpekte dette og plasserte et elfly på Youngstorget og fikk masse oppmerksomhet på det. Og da var det litt sånn drømmescenarier. Jeg har selv vært på besøk hos Airbus, og de jobber seriøst med det. Boeing gjør det, Siemens gjør det, veldig mange aktører gjør det. Og her det snakk om at man bryter en ordinær måte å drive en forretning på. Ikke sant? Og da kan jo de store aktørene enten la seg vippe av pinnen eller ta del i utviklingen. Og det vi heldigvis ser at de store aktørene ønsker å være en del av den utviklingen. Og vi tror at det norske flyplassnettverket med masse små flyplasser med små avstander helt ideelt for elfly.
Så dette som var en litt sånn luftig visjon for et år eller to år siden, det nå noe som vi virkelig tror på. Og norske flyselskaper, Widerøe særlig, synes at dette råspennende. Og ønsker å ta del i dette. Så dette jo en game changer, virkelig. For da, hvis vi får til dette, så det ingen transportform som mer miljøvennlig enn flyplasser. Holdeplassene ligger der, og vi kommer til å transportere folk nesten uten at det gir effekt på miljø. Det fremtiden. Takk. Bare et lite spørsmål. I den rapporten så står det også at elfly kan være bra for omdømme og kommunikasjon. Ja. Men dette mer enn et omdømme? Altså, har dere liksom konkret liksom veikart for når dere ser for dere elektriske fly i trafikk i Norge? Ja, vi tror jo at i løpet av en 15-20 års periode så det fullt mulig å ha kommersiell trafikk med elektriske fly. Og da snakker vi ikke om svære fly som skal til Asia. Da snakker vi om fly som skal fly innenriks i Norge eller i Nord-Europa. Men i første omgang så må man begynne med de små rutene, hvor det mindre fly, kanskje bare 5-10 passasjerer per avgang, og hvor det små rullebaner. Og disse her trenger mindre rullebaner enn ordinære fly også. Og det billigere å drive dem, billigere å vedlikeholde dem, billigere å kjøpe dem. Så ja, omdømmessig det positivt, men det handler om at vi har tro på at det faktisk substans til dette. Takk skal du ha. Neste innleder opp, det Holger Schlaupitz fra Naturvernforbundet, der du fagsjef for natur og klima. Og nå kommer vi inn på blant annet tekstfri. Altså, du skal snakke om hvilken avgifter og reguleringer som gjelder for den internasjonale luftfarten. Og for de som trodde at her var det bare til å skru til avgiften eller for å få til en ønsket atferd, så det ikke nødvendigvis så enkelt. Så skal jeg finne prestasjonen, og så kan du bare komme opp, og så skal du ordet ditt. Takk for det. Lyden på, eller? Tusen takk til Norsk Klimastiftelse for et bra arrangement. Jeg kan jo begynne med en liten kommentar til det elflyet, bare for å starte der, og sette det litt i relasjon til Borgar Åmås innlegg tidligere i dag. Så det jo veldig viktig å huske på at jeg tror elfly veldig interessant, og at det et veldig langsiktig perspektiv vi må ha på det. Men der det kommer kanskje i løpet av 15-20 år, det jo nettopp på de kortere reisene, som betyr forholdsvis lite i det store klimaregnskapet. Det de lange internasjonale turene hvor veksten størst, og som sannsynligvis også kommer til å ha de store utslippene også i fremtiden. Og så kan den teknologien kanskje skaleres opp på lang sikt, men hvis vi snakker i et sånt 20-30-års perspektiv, så må vi huske på den store trafikken hvor utslippene i dag, og sannsynligvis kommer til å bli i noen ti år fremover. Og så vil jeg bare kort også si litt om det med luftfartens rolle globalt, og for så vidt også i Norge. Når vi snakker om disse prosentene, så det også viktig å huske på at når denne sektoren i sterk vekst, og så det også et poeng hvor det utslippet skjer. Det ikke, altså det en forholdsvis liten andel av verdens befolkning som står for disse utslippene, og vi håper jo at, jeg tror de fleste enige om at det mange i verden som trenger en bedre materiell levestandard. Og hvis alle skulle flytte som vi gjør her i vestlig verden, så blir dette her veldig problematisk. Men det var ikke det som var mitt hovedtema. Jeg skal snakke litt om disse rammebetingelsene knyttet til klima og miljø som luftfarten underlagt. Og da det ikke meningen at jeg skal lese den der, men dette her handler om subsidier i internasjonal luftfart, og for så vidt luftfart også innenlands i globalt. Det jo nylig kommet, jeg vet ikke om dere kjent med det, nå var det en peker her. Der, ja. Det kom nå i år en artikkel som peker på subsidiene i luftfarten. Vi har andre som har jobbet med det her, Transport and Environment, som en paraplyorganisasjon i Europa på miljø og transport,
som peker på, altså de oppsummerer her cirka 42 milliarder euro for den europeiske flytrafikken I subsidier I form av særlig manglende drivstoffavgift og manglende merverdiavgift, og også en del direkte subsidier. Så vi snakker om en god del ganske høye subsidietall, mest på grunn av manglende avgiftsbelegging, altså manglende avgifter på internasjonal lufttrafikk. Så, og noe av det skyldes, eller det skyldes vel I hovedsak, at vi har en avtale fra 1944. Da så verden litt annerledes ut. Det var noen andre utfordringer som var på dagsorden. Og den konvensjonen sier at det ikke lov å ilegge avgifter på flytrafikk mellom land, altså på drivstoffet. Jeg kan tenke meg at noe av det skyldtes at du ikke skulle diskriminere, kanskje noen som deltok I 2. verdenskrig, eller hva det var. Altså, at du ikke skal kunne bruke en monopolmakt til å ta inn masse avgiftsinntekter fra et land, hvis et fly må lande der for å tanke drivstoff. Og det gjør at I praksis så det ikke avgifter på noe flydrivstoff mellom landene. Jeg ikke kjent med noe tilfelle hvor det inngått noen bilaterale avtaler, men konvensjonen åpner for at hvis noen land enige om det, for eksempel Norge og Sverige, inngår en skriftlig avtale om det, så kan det ilegges drivstoff på flytrafikken mellom Norge og Sverige. Men det ikke tilfelle noe sted, så vidt jeg vet. Og så kan vi gå noen år fremover I tid til 1997, Kyoto. Der ble det bestemt at luftfarten ikke skal delta I... det ingen forpliktelser I Kyoto-avtalen på flytrafikken, og det heller ingen land som fører utslipp fra flytrafikken på sine utslippsregnskap. Vi har en statistikk på hvor mye drivstoff som selges I de enkelte land, som du kan finne I et vedlegg til rapporteringen etter klimakonvensjonen, men det ikke noe som føres på noe lands utslippsregnskap. Heller ikke I Parisavtalen så det gitt noen forpliktelser på internasjonal luftfart. Det som skjedde imidlertid I Kyoto, det var at den internasjonale luftfartsorganisasjonen ICAO fikk et oppdrag om å ta tak I sine egne utslipp. Og det har tatt sin tid. Cirka 20 år etter så det kommet en standard for nye fly, altså mer sånn à la bilmotorer og biler, hvor mye maksimalt et nytt fly skal få lov til å slippe ut. Mange mener at den har en veldig liten betydning, for mye av det som I produksjon alt nå har nesten tilfredsstilt de kravene. Men det vil sikkert kunne pushe noen av de dårligste. Så det også kommet nå et vedtak I denne ICAO om at det skal innføres en markedsbasert mekanisme, som det heter, for utslipp fra internasjonal flytrafikk. Den mekanismen har som mål at utslippet skal etter hvert stabiliseres på 2020-nivå. Altså det ikke snakk om noen utslippskutt. Og det heller ikke sånn at alle utslippene inkludert. Det mange land og flystrekninger som unntatt, I hvert fall I første omgang. Og så det heller ikke sånn at dette her krever utslippskutt I luftfarten. Poenget her at du kan kjøpe utslippskutt à la, hva skal jeg si, de som kjenner klimasystemet som det vært det nå gjennom Kyoto, hvor du kan kjøpe utslippskutt I utviklingsland, for eksempel vern av regnskog eller andre ting, vurderes jo da inn I dette her som et tiltak. Og det det jo stor diskusjon om det faktisk gir en reell utslippsreduksjon. For de kutta, eller de forbedringene I utviklingsland, de må jo komme uansett. Altså, alle må bidra. Så det mer en sånn mulig finansieringsmåte for å få fart på noen utslippskutt. Men sånn, altså disse systemene, det som ICAO jobber med her, blitt sterkt kritisert for å ha en veldig liten effekt. Så går vi litt nærmere, nå har jeg tatt det globale. Hvis vi går litt inn til EU, så det et kvotesystem som luftfarten inkludert. Den kom inn der I 2012. Og meningen... EU hadde ganske store ambisjoner om å ha med også flytrafikken inn og ut av EU. Altså fra USA til
Frankfurt eller fra London til, til Bangkok eller hva det nå Men der ble det et ramaskrik internasjonalt. Det var jo nærmest trusler om handelsboykott og det ene og det andre. Så EU måtte krype til korset og gi etter for det store presset som kom fra enkelte av de internasjonale aktørene om å ha med de flygningene. Så de ikke inkludert. Og det betyr også da at alle de flyrutene som nå, eller alle, det ikke så mange, men Avinor har et mål om å vokse, har jo til og med satt det for et par år siden et mål om minst 20 nye langruter til og fra Norge. Den veksten som kommer i det internasjonale markedet ut av EU og EØS, den kommer akkurat i det området hvor det ikke finnes noe klimavirkemidler i dag. Altså Norwegian satsing til Asia, til USA og så videre. Ingen CO2-avgift, ingen kvoteplikt. Og det heller ikke merverdiavgift på flyreisene over landegrensene, heller ikke internt i EU, som en av bidragsyterne til at det regnes å ha ganske store subsidier på flytrafikken i EU. Så har vi taxfree. Den kommer det andre til å snakke mer om, så den skal ikke jeg bruke tid på, men det er jo også noe som bidrar til å holde prisene lave og gi kundene eller flypassasjerene en fordel, men det er jo da inntekter som strømmes inn eller pumpes inn i Avinors system som gjør at landingsavgiftene kan holdes lave, og som ender med at billettprisene da også kan være desto lave. Men det flere særordninger også som jeg skal komme inn på, som ikke alle disse hakk direkte med avgifter å gjøre, men jeg vil nevne denne bonusordningen. Heldigvis innenfor veitrafikken så har vi en belønningsordning for de større byene, som premierer byer som begrenser biltrafikken og utslippet. Mens Avinor har en bonusordning for flyselskap som har en trafikkvekst. Litt motsatt kanskje av det som kunne vært logisk. Og det er jo litt problematisk at Avinor her har en så fri stilling at de opererer litt utenfor det demokratiske aspektet også. De styres jo av en eier som er eller generalforsamling som er samferdselsministeren, men beslutningen som Avinor gjør, det er ikke styrt på samme måte som i vei- og banesektoren. Et annet eksempel på det er når Avinor ønsker å bygge ut flyplassene sine, så er det også store investeringer som låser samfunnsstrukturer, binder opp store arealer for fremtiden. Og når du først har investert mange milliarder i noe, så er det jo et ønske om å tjene det inn igjen. Og det er klart at hvis det gjøres og Jeg vil påstå at det kan gjøre at politikernes vilje til å da sette begrensninger på flytrafikken etterpå, hvis det først er investert 20 milliarder i en terminal eller ytterligere 15-20 milliarder i en ny rullebane, så er det vanskeligere å begrense inntektene til Avinor for å betale tilbake disse investeringene. Og det er problematisk. Sånn som hvis du bygger en vei da, eller en jernbane, så må du altså gjennomføre en ganske stor utredningsprosess som involverer omverdenen, og som har som formål å vurdere ulike konsept. Altså hvis det skal bygges en motorvei, så skal du også vurdere tiltak for å begrense biltrafikken, alternativt satse på jernbanen, få mer effektiv utnyttelse av eksisterende infrastruktur. Du skal ha ulike konsepter som ikke nødvendigvis er det som utbygger opprinnelig hadde i tankene. Eller det skal være alternativer til det. Og så skal dette kvalitetssikres eksternt. Det er heller ikke noe Avinor trenger å gjennomføre, og som gjør det problematisk med tanke på de store investeringene og hva som vi låser samfunnet til for utslipp og energibruk på sikt. Så vil jeg nevne flypassasjeravgiften, som tross alt er et godt tiltak for å kompensere litt for de manglende avgiftene som luftfarten har. Men det er også et lite paradoks der, at hvis du reiser for eksempel fra Oslo til Bergen og tilbake med fly, så betaler du flypassasjeravgift hver retning. Hvis du reiser til New York eller til en annen destinasjon, så betaler du bare den ene veien, og da uten merverdiavgift. Sånn at det du betaler i flypassasjeravgift for en tur-retur-reise internt i Norge er da mer enn det dobbelte av, eller det er det dobbelte minus moms.
enn om du tar en internasjonal flytur. Og jeg tok med den tabellen, det ikke meningen at jeg skal granske den helt, men her ser vi jo litt av utslippet, tatt fra SAS utslippskalkulator. I fjor lagde vi i forbindelse med en høring til flypassasjeravgiften. Så ser vi jo at for eksempel Oslo-Bergen, da, så har jeg satt faktor 1 på, dette er bare CO2-utslipp, ikke disse tilleggseffektene som Borgar har nevnt. Så har du for eksempel en flytur til Los Angeles, som er liksom på 12-gangeren. Cape Town 17-gangen. Men det er på en måte det er samme avgift, tross vesentlig høyere klimagassutslipp. Og så er det jo også da dobbelt så høye utslipp når du flyr tur i tur, og du betaler bare en vei. Skal jeg ta spørsmål, hvis det er konkret? Ja, nå har jeg ikke kommentert det som står over her, men det kan jeg godt gjøre siden du nevner det. Bare for å illustrere litt av den veksten på langrutene, så er da... Her har vi tatt med tilleggseffekter ut fra en sånn, de faktorene som er brukt av Borgar blant annet. Men altså en flyrute som flyr daglig tilsvarer da klimagassutslipp fra 50 000 personbiler. Men det er jo, om du regner det på et år eller på en dag, det spiller ikke noen rolle, fordi det er 50 ganger det bilene bruker i samme tidsperiode, da, for å si det sånn. Og tilsvarende også til Bangkok, 75 000 personbiler. Så det er veldig høye utslipp, og det er det som er noe av det problematiske med luftfarten, det er at disse tingene er ikke med i noen stortingsmeldinger eller andre debatter. Dette bare oppstår, og da på ruter uten noe klimavirkemidler. Mens vi har klimahandlingsplaner og det ene og andre for ulike tiltak innenfor ulike samfunnssektorer ellers, så er dette ting som bare skjer, uten verken kvoteplikt eller CO2-avgift. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg har. To minutter igjen. To minutter. Jeg tror jeg bare kjører kort gjennom, og så hvis det er noen avklarende spørsmål og vi har tid til det, så tar vi det. Det som da er viktig for oss, det er jo å få en høyere pris på utslipp. Altså for å få flytrafikken til å ta større klimahensyn. Når det er vanskelig å ta det på drivstoffet, så må vi gjøre det indirekte. Og primært da gjennom å avvikle de indirekte subsidiene. Tax-free, merverdiavgift. Og så videre. Og så har vi flypassasjeravgiften, som er den siste lysarket mitt, som jeg skal bruke litt mer på. Altså det å ikke utvide flypasskapasiteten er jo også en måte å få en pris på flytrafikk på. For da må du jo de som ønsker å bruke fly... Altså du må på en måte øke landingsavgiftene for å unngå at det blir for mye flytrafikk på den kapasiteten du har. Men det er den flypassasjeravgiften jeg skal ta den siste om. Det vil si, jeg hadde det nå, beklager. Poenget her er, nå har jeg egentlig sagt alt, så nå skal jeg være veldig kjapp. Poenget er å dempe flytrafikken. Det er ikke bare en pris på CO2, men det er også et poeng å dempe flytrafikken i omfang. Fordi når du har ulike teknologier som kan erstatte det, altså elfly tror jeg er noe som er veldig langt frem i tid. Biodrivstoff skal jeg ikke bruke mye tid på, men... Jo mer flytrafikken vokser, jo mer flytrafikk vi har, jo mer drivstoff må erstattes med et alternativ. Og biodrivstoff, det er omdiskutert, det har ulike effekter, det er alt fra det gode til det dårlige, men det som er helt sikkert er at biomassen også har alternative anvendelser. Det kan brukes i veisektoren, det kan brukes til materialproduksjon, det skal brukes i industrien, det skal brukes til å erstatte plast. Det er veldig mange sektorer som ønsker å bruke biomasse, men vi har begrenset mengder av det, så da gjelder det å fly minst mulig for å ha nok biomasse igjen til andre tiltak. Så var det denne flypassasjeravgiften. Skal ikke si så mye om historikken her, det kan dere eventuelt lese dere til senere. Vi har hatt seteavgift tidligere. Det tror jeg er noe som bør vurderes på nytt, altså å ilegge avgiften ikke på passasjer, men på sete. Det stimulerer til bedre utnyttelse av flyet. Vi hadde ganske høy passasjeravgift tidligere, helt opp på 330 kroner hvis vi inflasjonsjusterer. I dag er den på litt over 80, uansett innland og utland. Gjør som Sverige, Storbritannia og Tyskland, differensier avgiften.
Særlig da på de reisene ut av EU/EØS, øk nivået på den, fordi det der det ikke noen klimavirkemidler I det hele tatt, ikke noen kvoter og så videre. Og Sverige innfører en differensiert avgift nå fra neste år. 280 kroner på reiser ut av Europa og 430 på de veldig lange reisene. Og så omtrent samme nivå på innen Europa som vi har. Så bruk disse virkemidlene, da det I hvert fall ett skritt I retning av å løse noen av de problemer vi ser innenfor luftfarten. Takk. Tusen takk, Holger Slowpitz. Fikk du svar på det du lurte på? Det fikk du. Så da kan du egentlig bare sette deg, og så skal vi ha klar da for neste innleder. Og det Kristoffer Ringnes Klyve. Du nestleder I Fremtiden Våre Hender. Og nå blir det en aldri sliten urframføring, og det veldig stolt av. De som har følt nyhetsbildet de siste døgnene, de har sikkert fått med seg at Fremtiden Våre Hender har gitt ut en rapport om avvikling av taxfree-ordningen, og den utarbeidet av samfunnsøkonomisk analyse. Så vi veldig glad for at dere valgte å presentere innholdet på vår klimafrokost, og da ordet ditt. Jeg kan sende den tilbake. Vi veldig glad for at dere hadde dette arrangementet her, for da slapp vi å lage et eget lanseringsarrangement. Og da fikk vi lov til å presentere dette her i en sammenheng som vi opplever som veldig, veldig relevant. Det som vi skal komme litt inn på, på en måte, oppdraget og hva vi har bedt samfunnsøkonomisk analyse se på, og gå ganske fort forbi dette som egentlig Borgar og Holger har vist ganske kjapt, bortsett fra at dette her sier noe om på en måte, prognosene I eller forventningene til økning I luftfarten fremover. Et annet bilde som sier noe om hvor mye nordmenn faktisk flyr, på en måte denne oversikten over de 25 mest trafikerte rutene I Europa. Der vi stolt inne med fem strekninger fra Oslo Lufthavn Gardermoen. Og Oslo, eller Gardermoen Værnes helt oppe på sjette plass. Husk at vi fem millioner mennesker I dette landet. Og jeg vet ikke, husker ikke helt hvor mange hundre millioner det bor rundt omkring I Europa, men det vel en 500-600 som da flyr relativt mindre enn oss. Det bare Malta, Island og en sånn øystat til som har flere årlige flyreiser per innbygger enn oss. Så hvorfor vi opptatt av dette med taxfree? Altså vårt utgangspunkt på en måte dette med klima, som flere har snakket om, og at alle, altså hvis vi skal klare å løse klimaproblemet, så må alle sektorer kutte utslipp. Det ikke sånn at en annen sektor kan si nei, alle andre må kutte, men vi må fortsette som før. Der opplever jeg litt at luftfarten men vi har også møtt det samme argumentet egentlig på alle andre sektorer. Når vi snakker sånn sektorvis, så vil alle liksom ha gode argumenter. Jeg tenker at for eksempel matproduksjon har litt bedre argumenter for særordning enn særlig internasjonal luftfart, da. Og særlig en økning fra et toppnivå, som det som liksom planen Norge har I dag. Da må vi se på alle virkemidlene, og Holger gitt en god oversikt over hvilke som relevante der, og jeg skal da bare konsentrere meg om denne taxfree-ordningen, som som veldig spesiell. Dette her en sånn representativ oppslag for hva som kan komme til å skje dersom noen skulle finne på å tukle med denne ordningen. Denne mannen her, Øyvind Korsberg, fra da et parti som har hovedkontor rett ut av vinduet der, så hvis dere kan se det. Men det ikke noe unikt. Det var et av de første treffene som dukket opp på Google. Det vanlige argumentet da at hvis vi gjør noe med akkurat taxfree-ordningen, så det akkurat disse småflyplassene som forsvinner. Og at det en direkte en-til-en-sammenheng. Det andre argumentet som ofte kommer at hvis vi fjerner taxfree-ordningen, så handler bare folk alkohol og tobakk I utlandet I stedet for, og vi får veldig fulle bagasjehyller I stedet, og det vil ingen ha. Det handler om liksom hva man snakker om. Altså når vi snakker om taxfree-ordningen, så snakker vi også om på en måte, kvoten for avgiftsfri innførsel av alkohol og tobakk. Ikke sant? Det det som poenget. Det om det på en måte, selges på Gardermoen eller et annet sted på en måte, ikke det viktigste, men det som da denne rapporten har beregnet på en måte, gevinsten per flypassasjer ved å kunne innføre eller kjøpe så mye avgiftsfri
alkohol og tobakk, den tilsvarer ca. 350 kroner per per billett. Når vi vet hvor billig noen flybilletter i dag, så skjønner alle at det et betydelig tall. Det som vi altså har gjort i Norge at vi har koblet dette, altså taxfree-salg på blant annet Gardermoen, med dette, altså kortbanenettet her representert ved Ørsta-Volda flyplass på Østlandet. Det omtrent like logisk som å si at vi skulle koblet liksom salg av popcorn på norske kinoer til veibygging i Nord-Norge. Altså, det ingen på en måte nødvendig sammenheng mellom det. I tillegg så ville da når du gikk ut av kinoen, så ville du obligatorisk bli sluset gjennom en diger sånn popcornutsalg butikk med liksom ganske tung markedsføring, og du kan kanskje klare å gå utenom hvis du går en liten sånn omvei på siden, men og så det popcornet på en måte fritatt for den nasjonale popcornavgiften. Som vi da ikke har, så vidt jeg vet. Men i hvert fall, det ingen sånn, det må ikke være sånn, det hovedpoenget. Avinors inntekter ser slik ut, og som vi hørte før, så taxfree utgjør ca. 2,5 milliard av de inntektene, men det bare litt under en fjerdedel. Så der ser vi allerede at dette den nødvendige liksom koblingen begynner å rakne litt. Altså, det ikke sånn at dette det eneste Avinor lever av, sånn som man noen ganger kan få inntrykk av i den debatten. De andre tingene da trafikkinntektene, som da de avgiftene flyselskapene må betale for å få lov til å bruke flyplassen, og som da egentlig en avgift som overføres på passasjerene. Det noe annet da enn den flypassasjeravgiften som Holger snakket om helt til slutt her, som da noe som går rett inn til statskassen. Den andre store inntektskilden til Avinor jo da andre salgs- og leieinntekter på flyplassen. Alle som har prøvd å kjøpe seg en baguett på Gardermoen, de skjønner liksom hvorfor det her et høyt tall. Litt over 3 milliarder. Så, og dette her, men det tallet her jo også ganske stort, og egentlig begge disse tallene her, det er ganske mye penger. Det 5,5 milliarder kroner som på en måte ikke egentlig nødvendig for å kunne ha flyplasser. Altså, litt sånn kiosksalg kanskje greit å ha, men du må ikke ha et sånt, altså flyplassene må ikke være store kjøpesentre. Det ikke det som liksom hovedpoenget mitt her i dag, men poenget å vise at det ganske mye penger. Så derfor så det da noe som heter Travel Retail Norway, som driver veldig med det salget, som kan da leie inn AP-toppene Bjarne Håkon Hansen, som nå jobber i konsulentselskaper, og nå husker jeg ikke hva det konsulentselskapet heter, Kruse Larsen heter det nå. Og Torstein Rudihagen, som tidligere statssekretær i Samferdselsdepartementet, han jobber nå for Travel Retail Norway, og prøver å måtte fortelle denne historien om at nei, hvis vi ødelegger tax-free, så forsvinner alle de stakkars småflyplassene. Så da fikk de i dette oppslaget handler om da, hvordan Bjarne Håkon Hansen skrev et saksframlegg på vegne av, eller sånn, han sendte opp noen innspill til rådmannen i Røros, som dette her noe som du kanskje vil tenke på når du skal skrive saksframlegg i formannskapet, om å gå inn i en allianse av kommuner som har disse småflyplassene for å kjempe mot en endring i taxfree-ordningen. Blant annet når det blir foreslått og diskutert på for eksempel Arbeiderpartiets landsmøte. Så her er det ganske store økonomiske interesser som ønsker at den på en måte, popcorn-koblingen skal fortsette. Ok, så denne rapporten som vi har fått laget av den har da denne problemstillingen. Altså, hvis vi gjør noe med denne ordningen, hvilke effekter kan det ha? Og det konkretisert i noen sånn helt konkrete spørsmål. Hvordan går det an å kanskje nå dette samfunnsmålet som Norge har om å ha et landsdekkende nett av flyplasser på kanskje en litt mer fornuftig måte? Da. Første funnet da at det koster ikke så innmari mye å fjerne den kvoten. Man slenger rundt seg dette tallet på 2,5 milliard, men det man glemmer da at det som kommer til å skje at Avinor kommer ikke til å la de store arealene stå helt tomme. Det mulig å tjene og få leieinntekter der. Man kan selge et eller annet annet, eller det kan man selvfølgelig diskutere hvor mye det men et sånt middelalternativ som økonomene har funnet, da det kan gi en inntekt på ca. 650 millioner. I tillegg så vil jo da noe av det salget av alkohol og tobakk bli overført til Vinmonopolet og dagligvarerbutikken i Norge, hvor det avgiftsbelagt. Det en inntekt til statskassen.
Og staten eier Avinor, så på en måte, alt dette her jo egentlig en del av måte, fellesskapets ressurser. Så hvis politikerne vil måte, gjøre om det på en litt annen måte, så det dette egentlig som på en måte, det store regnskapet som gjelder. Og da på en måte, da en sånn middelløsning jo da at gapet egentlig 800 millioner kroner. Og da satt opp litt sånn som økonomene liker å sette opp, som en sånn nifeltstabell i dette tilfellet, så dette da på en måte middelalternativet. Man kan se for seg andre scenarier, for eksempel hvis, hvis inntektene her blir høyere, og inntektene på polet blir høyere, så vil på en måte, staten faktisk gå i pluss på det regnskapet ved å fjerne taxfree-ordningen, og det jo da særlig de avgiftene som vil drive det. Men det mer sannsynlige, altså i andre enden, så kan det bli over 2 milliarder hvis det blir. Men det forutsetter at det nesten ikke brukes, eller tjenes noe penger på de samme arealene som i dag brukes i taxfree. Og at nesten ikke noe av liksom, salget overføres til bolig. Så middelalternativet da 800 millioner. Ok, så hvordan kan vi finne de 800 millionene på? Det flere måter å finansiere flyplasser på. Det en del sånn spørsmål som bestemt der. Altså en den som vi hørte om i sted, at politikerne har bestemt at Avinor skal være selvfinansiert, men det et politisk spørsmål. Det må ikke være sånn. Hvis man på en måte holder på at det skal være selvfinansiert, så kan Avinor øke inntekt for å øke de trafikkavgiftene, som jeg også nevnte i sted, eller ved å øke salgsinntektene, eller en kombinasjon av det. Man kan også redusere kostnadene ved å bare slutte å ha alle disse flyplassene rundt omkring i landet. Det sannsynligvis ikke politisk realistisk, så vi tror ikke det på en måte, vi tror ikke det kommer til å skje, og vi har primært sett på andre løsninger. Det også mulig å på en måte, overføre noe penger direkte over statsbudsjettet, og en logikk i det vil jo være at hvis staten på grunn av en endring tar inn mer penger i alkoholavgifter for eksempel, så vil det være på en, måte, en logikk i at noen av de pengene overføres tilbake til Avinor over statsbudsjettet. Det trenger ikke være øremerket, men det kan være en sånn samtidighet som man ofte gjør med sånne type ordninger. Ok, så hvis man ser på det første alternativet, da, øke inntektene. Så hvis du da tar bort taxfree og skal ta inn det økte trafikkinntekter, så har da, vi fått beregnet at dette vil da være den økningen som vil være nødvendig i Avinors passasjeravgift. Det vil si at billettprisene må øke med mindre enn 100 kroner, altså det sammenlignbart med den flypassasjeravgiften som allerede innført, og som, så vidt jeg har fått med meg, gikk helt fint. Selv om noen på en måte synes det var veldig vondt og vanskelig, så har ikke det gjort at for eksempel trafikkveksten har blitt veldig mye lavere, eller at det har hatt en veldig sånn omfattende effekt. Så det her en ganske sånn moderat økning i de avgiftene, og da det fortsatt innenfor på en måte, Avinors system. En variant av det jo egentlig å gjøre sånn som Holger foreslår i sted, at man tar og øker flypassasjeravgiften som går via statskassen, men da må Avinor sannsynligvis få de pengene tilbake på en eller annen måte for å kompensere for det. Det kan komme litt tilbake. Det er også mulig for Avinor å betale litt mindre tilbake til statskassen. For Avinor har gått med overskudd siden 2004 eller 2005, ja, rundt der. Og til dels ganske store overskudd, men på en måte gått stort sett over en milliard de siste årene. Hvis man tok noe av det, altså det er jo veldig lett å finne de 800 millionene der, eller i hvert fall ta en andel av det. Det alternativet som jeg har sagt litt om er da på en måte at de med økte overføring fra staten, det har en viss logikk ut fra hvis man øker inntektene på avgiftene. Men det kan også ha på en, måte, en ren sånn distriktspolitisk begrunnelse, for det jo det som er på en måte, grunnen til at vi vil ha disse småflyplassene. Og hvis Stortinget mener det, så kan Stortinget fatte et vedtak som også på statsbudsjettet, som er i tråd med Stortingets vilje. Og det gjør Stortinget hele tiden, og det er de ganske gode på. Det er også mulig å gjøre det ved den ordningen som allerede eksisterer, hvor staten på en måte, kjøper en del tjenester av Avinor. Det er en komplisert ordning, men det er i hvert fall en måte hvor staten kjøper eller subsidierer enkelte flyruter, som man mener at det distriktspolitisk sett er viktig å holde liv i. Den ordningen kunne man utvidet og øket, men kunne også faktisk koble det til stimuleringstiltak for å
akselerere innføringen av elfly. Det hadde fint vært mulig, og det jo veldig spennende det som skjer der. Men det kan fort koste penger hvis man skal klare å få det. Men det går an å koble dette her sammen, og det her klarer det norske offentlige systemet å håndtere og finne gode løsninger på, hvis signalene fra Stortinget er riktige. Ok, det tredje funnet er da liksom hva vi vil tjene på det da. Altså det som litt skuffende er at fjerning av taxfree-avgiften vil ikke redusere trafikkmengden på flyplassen så mye. Det snakk om noen få prosentpoeng. Og da blir heller ikke klimaeffekten kjempestor, men det blir helt klart en klimaeffekt, for mindre flying blir mindre utslipp. Og det en ganske enkel sammenheng. Men for å få en stor reduksjon i avgiften, så må du også ha en del andre virkemidler, som for eksempel en flypassasjeravgift. Men det på en måte den største gevinsten med dette vil jo sannsynligvis være de helsemessige og andre sånn samfunnsmessige gevinstene knyttet til lavere alkoholforbruk. Og det her er sånn vanskelig å regne på, men du kan se på en måte hvor stor det er sannsynligvis et slags overforbruk av alkohol, fordi folk skal liksom makse kvoten sin og kjøpe mer alkohol enn de strengt tatt trenger. Og det går an, det finnes ganske god forskning på hvor det her høres ganske brutalt ut, men hvor mange alkoholrelaterte dødsfall som oppstår på grunn av en viss mengde økt alkoholomsetning. Og så kan du regne det baklengs også. Og så kan da, økonomen liker da, Finansdepartementet har et eget sånn rundskriv for den statistiske verdien av et liv. Så på en måte, og da kan man lage et sånt tall som viser at det tjener vi milliarder av kroner på, at bare ved at liksom folk, færre mennesker dør av alkoholrelaterte forhold. Man kan også snakke om færre koner som blir banket opp, og færre unge menn som blir dømt for voldsforbrytelser og kostnader på rettsvesen og politiet. Det ganske mange måter å regne hjem det her på. Vi mener at vi da burde fjerne de kvotene. Vi kan beholde småflyplassene og la forurenser betale. Og det er da, det bør da primært gjøres på det som øker mest, som er da de langrutene, og det har Holger akkurat snakket om, hvordan man kan gjøre. Takk for meg. Tusen takk. Nå skal snart politikerne over i panelet slippe til, men siste innleder før det, det er Kåre Gunnar Fløystad fra Zero. De som har vært på Zero-konferansen de siste årene, de har jo både opplevd at man har fått biojet fuel, og nå de to siste årene også, så har det også vært fokus på elfly. Og Kåre Gunnar, du skal gi oss en liten statusoppdatering på hvordan det ligger an med lav- og nullutslippsløsning innenfor flytrafikk. Hvor ligger teknologien, hvor ligger forskningen, og når vil markedet være der? Så skal jeg finne fram presentasjonen, og så har du scenen for deg selv. Takk for det, og her jo lyd. Tusen takk for å være her. Det grunnen at det er mye spennende innlegg, og det jo en del innlegg med en del tall, og det kommer det her også. Bare sånn først så har vi med litt det overordnet bildet og bakgrunnen for hvordan vi har sett på transportsektoren frem mot 2030. Dette en analys vi gjorde for noen år siden. Men da så vi da fikk teknologioptimistene hos oss lov til å råde grunnen og se hvor fort, hvor mye er teknisk mulig å klare i løpet av en 15-årsperiode. Og så kanskje vi undervurderte, her ligger det blant annet en 15-ganging i økning av sykkel, veldig mye forbedring av motorer, og ganske mye bruk av el og en del hydrogen. Og der ligger jo inne hybridfly i den analysen vi gjorde for noen år siden. Selv om vi kanskje ikke helt trodde på det, så var det optimistene som fikk lov til å råde grunnen. Da ser vi at det er mulig, men vi trenger alle fornybare løsninger. Så har vi jo snakket litt om luftfartens utslipp. Og det er jo, så kan vi diskutere hvor mye og hvor lite av transportsektoren sin utslipp det er. Men jeg synes ikke det er så interessant å diskutere hvordan det er akkurat nå. For det er riktig som Borgar sier at luftfart er ikke det er ikke den store andelen av utslippet våre i dag. Men i et perspektiv når vi ser mot 2030, hvor transportsektoren ellers har som mål at de skal halvere sine utslipp, og luftfartens mål er å ligge stabilt, ja, da begynner andelen som luftfarten står for å gå
betydelig oppover. Og det jo grunnen til at vi har vel egentlig lagt med, hvis flyet kommer for å bli, det kan man sikkert diskutere det også, ja, så tenker vi at da må flydriften bli fornybar. For det jo liksom basically tre tiltak vi kan peke på. Det å redusere trafikken, hvor mye vi ønsker å reise raskt over lange distanser. Og det får politikerne egentlig ta hovedstillingen til. De har hørt noen klare oppfordringer herfra rundt det. Så det neste er å fly så effektivt som mulig, ha så effektive fly og bruke minst mulig drivstoff. Der tror jeg flybransjen er ganske gode. For det er hovedkostnaden med en flyreise knyttet til drivstoffet, og så en bunke avgifter for Tavinor. Men jeg tror de gjør det de kan for å minimere bruken av drivstoff. Det er ikke sånn at enhver pilot synes det er kjempegøy hver gang han slipper en liten dash ekstra med eksos opp i lufta. Det gjør han kun når han må, og jeg er helt sikker på at den piloten med høyest drivstoffforbruk, han får en alvorssamtale fra flybransjen, for de har rett og slett ikke råd til det. Så det er tiltaket vi kommer til å så, og det er å fase inn fornybart drivstoff og å se på elektriske løsninger. Status for biodrivstoff, det her kan velge hvilke rekkefølgen vi leser i. Det er ikke lønnsomt å bruke, og det er veldig liten produksjon, fordi at det ikke er lønnsomt å bruke. Eller det er veldig liten etterspørsel, derfor er det liten produksjon. Og så er det ikke lønnsomt fordi at det er liten produksjon, så her kan gå begge veier. Det er en av utfordringene. Det er lite tilgang nå, fordi at det er ikke betalingsvillighet til å betale så mye på det. Og en av grunnene er jo, som Holger var inne på, det er litt av avgiftsbildet. Og hvis du sitter som produsent, altså her er en del priser for ulike typer deler av transportsektoren, og avgiftsbildet. Hvis vi ser på luftfarten, ja, så har vi noe, jeg har noe avgift på drivstoffet innenriks. Og så er det her, den lille, bitte gule streken der, det er EU-ETS-systemet som gjelder for flyvningene innad i Europa. Og så er det ingenting på interkontinentale fly. Mens vi har mye sterkere virkemidler for veigående og ikke-veigående transport. Og hvis du, når du kan bruke biomassen som du skal lage drivstoffer, da kan du basically lage, du kan lage den til biler, du kan lage den til maskiner, du kan lage den til fly. Produksjonskostnaden er kanskje, men stort sett så blir det en mix av forskjellige ting. Sånn som eksempelvis anlegget til Sten som produserer halvparten av iskapningen går til drivstoff, men det er da rettet mot vei. Men du ønsker jo å selge den i det markedet som det er høyest betalingsvillighet for. Og når det er dyrere å lage, så er dette her et anslag, det er mine anslag på prisen på jetfuel, biojetfuel i dag. Kanskje en tre ganger. Policyen til Avinor er å si mer enn dobbelt så dyrt. Så jeg er i hvert fall mer enn dobbelt så dyrt her, men akkurat i år tror jeg det mye fort kan være fire ganger nå, så dette er et litt konservativt anslag. Og så er det en ny sertifiseringsprosess på gang for det som er kalt HEFA+. Dette jetfuelet her, det er helt prikk, mer eller mindre prikk likt vanlig fossilt jetfuel. HEFA+, det blir en måte å begynne å blande inn et lignende drivstoff i luftfarten som ligner på syntetisk diesel. Så da kommer vi ned på en pris som kan bli betydelig billigere, men det samme drivstoffet kan gå til veitransport. Så kan vi diskutere om, bør man da påby at biodrivstoff skal brukes i luftfarten siden de har færre standardalternativer? Ja, det betyr jo på en måte en indirekte subsidiering av drivstoff til luftfarten. Så det er jo et spørsmål. Det spørs jo hvor interessant det er for industrielle aktører å ønske å produsere til det markedet med minst betalingsvillighet. Hvis jeg var en bedriftseier, så hadde jeg lyst til å prøve å få mest mulig for produktene mine. Og da er det de rammebetingelsene som gjelder der på det. Men dette her har jo sammenheng med at det er liten produksjon. Bestiller du et jetfuel i dag, så må de stenge ned raffineriet, rense det, vaske det, og så starte opp produksjonen av jetfuel. Så får du ut noen fat med det, og så stenger de ned raffinerien, og så går de i gang igjen med den vanlige produksjonen sin. Da blir det dyrt. Da blir det kjempedyrt.
Och så är det det som så har det varit diskussion på att införa ett omsättningskrav på 1% i luftfarten som Stortinget har vetat efter att flera försök på finna ett ting. Det är inte klart hurdan det är en utredning, så det är inte gitt hurdan det tiltaket ska effektueras och vad det kommer att gälla för. Men det som är det kan göra en hvis man tar det på hela omsättningen av drivstoff till luftfart i Norge, det blir cirka 15 öre ökt kostnad för jetfuelen. Hvis man lägger på det samma CO2-avgift och EU test så har du då en drivstoffkostnad för inrikes luftfart som är 30% högre än andra land. Så får en göra en värdering på hur mycket kan tåla för dessa aktörerna och speciellt de som flyr mycket in och ut av Norge väljer att fylla drivstoff i andra land. Köra en del flygningar i Norge och så fly ut och tanka igen. Så det är ju hur man får det där på en god måte. Och så syns mig det är väldigt spännande det som sker på el. Och jag tror att detta är bara för att vite liksom lite den utvecklingen på batterier för jag har sett den på vägen och den är spännande. Vi ser det på sjön och vi hoppas ju snart att få skickligt sett i luften. Men det är ju någon sån bara som de fysiska begränsningarna, priserna går ner. Batterierna blir bättre och bättre med en energitäthet på 300 wattimmar per kilo. Då är vi då är det då dit kommer vi snart. Då är det 10 gången igen till effektiv energitäthet på drivstoff. Då med en 25% virkningsgrad på luftfarten. Så är det ju nog att när flyget tar av så blir det lättare och lättare hvis det går på drivstoff, men det blir inte lättare och lättare hvis det går på batteri. Men status är ju att vi fick lite i fjol fick vi lite elektrisk stämning. Och det är allt i serien så syns det är väldigt göj att putta Ketil Solvik Olsen in i små elektriska ting. Förr så hade man han in i en buddy och då ser du på en måte haka till statsråden genom frontruta för den är liksom inte helt tillpassad en man av den den längden. Lite samma känslan fick mig med elflyget till Airbus som är ett av de exempel det är ett flyg som nå kan brukas lite i icke kommersiella sammanhanger eller i privat flygningar. Har flytt över den engelska kanalen, det är en sån milepel i luftfarten. Spörs om det flyr på flyr över Atlanten. Och vi hade ju Solar Impulse som flög jorden runt med ett solcelldrivet flyg. Och han sa att han ville aldrig törra sätta sig in i ett flyg som kunde gå tom för drivstoff när han flög på ett solcellflyg, men det kan nog ändå flera av oss har utmaningarna med räckvidden tankegången här då. Men jag är inte så bekymrad för det är ingen platser i norsk transportsektor man är så fokus på räckvidden och har så stor räckviddangst som i ett flyg. För du kan inte gå tom för drivstoff i ett flyg. Du kan gå tom på en väg eller på ett skip, men i ett flyg så funkar det dåligt. Men det sker en utveckling, det har pågått ganska länge, men möjligheten att batterin nå blir bättre och bättre gör att det sker ting. Så är det någon som pratar högre än andra. Och det är kanske för att de tränger det och så är någon som inte ser så väldigt mycket om vad de gör då. Det är liksom fyra de mest markanta flygproducenterna i världen. Hvor någon har sina koncepter. Och jag tror ju att speciellt intressant med Airbus och Boeing är ju möjligheten att utveckla hybridfly. Airbus och Boeing är ju inte så väldigt mycket nere i det vidare segmentet, som vi kan kalla det i flygbranschen, de mindre flygen. Men så kommer nog och här tror jag det kommer mycket. Widerøe har för exempel förlängt driftstiden på sina fly för att kunna vänta och se vad är tillgängligt för de står klart till att lägga. Och sån kan det ju då utveckla sig tror mig framöver. Men det är nog med alltså husk på mycket av alltså det snack om lite mindre fly. Flygbranschen siktar mot att klara 100 passagers fly när vi är runt 2030. Och då det är liksom en då är det ett kommersiellt marked att producera för när det är på cirka 100 seters fly. Det är inte väldigt mycket utveckling på den mellomfasen, alltså runt 30 till 60 fly som är dagens vidare, mycket dagens vidare fly. Och så sker det väl mycket på det på små fly. Och små fly kan komma ganska snabbt för att det är en annan, hvis det är fly under 19 seter så är det en raskare certifieringsprocess än hvis det är fly över 19 seter. Det tar någon år att certifiera ting och det kostar någon miljarder. Och säkra att du får allt på plats, men så är det ju möjligheter för att tänka nya koncepter. Och är möjligheten för att måten vi tänker på fly idag kan förändra sig på, är måten de ser ut.
Og da blir det jo egentlig spennende, men det som interessant, det kan bety en helt annen diskusjon om hvordan vi har luftfart i Norge. Kanskje vil dette bety at vi har mange flere fly i lufta, og at du må ha mye mer intensiv bruk av, rullebanen på, Gardermoen. Kanskje kan det bety at du får et muligheten til å ha et større distriktstilbud, med at du kommer raskere ned på kortere rullebaner. Kanskje kan det være en kombinasjon med både... Jeg føler vi ikke tid til å vente til 2040 før vi kan gjøre ting på fly som over 100 seter. Så jeg tror vi nødt til å tenke begge deler, men at utviklingen av elektriske fly kan gå sammen med utviklingen av hybridfly og fornybart drivstoff er helt nødvendig hvis vi skal redusere utslippet fra luftfarten. Tusen takk til Fløystad. Og takk til alle dere også som har innledet nå i starten. Nå skal vi ha et lite sceneskifte, og nå skal vi ha en samtale og en liten debatt. Og den er det min dyktige kollega Anne Hjortveit som skal lede, og så skal vi ha et lite riggelig bord. Tusen takk. Er det lyd her? Veldig kjekt. Mye av det vi har hørt om nå, det dreier seg jo om politikk. Og veldig mye skal bestemmes på Stortinget de neste årene som gjelder det å få ned CO2-utslippene. Så her er det mye våre stortingsrepresentanter og andre politikere må ta stilling til og ikke kan komme unna. Så da skal vi ha opp Egil Knudsen. Du sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet. Du er nyvalgt der fra Hordaland og sitter jo også i finanskomiteen. Så skal vi ha opp Stefan Heggelund som sitter på Stortinget for Høyre. Vær så god. Du sitter da i energi- og miljøkomiteen og det er din andre periode på Stortinget. Så er det Grønn Ungdom som kommer i dag ved Anna Kvam, nasjonal talsperson der. Og hvis Miljøpartiet De Grønne gjør det litt bedre ved et valg om 4 eller 8 år, så kan det jo være du havner på Stortinget du også. I tillegg så skal vi ha opp Avinor, som jeg føler hadde en del av, på en måte hadde sikkert lyst til å kommentere på en del av det som ble sagt her i stad. Så vær så god, Egil Thomsen fra Avinor, du får stille deg opp. Det er 2 og 2 per mikrofon her. Holger Slapitz fra Naturvernforbundet, og så Fremtiden i våre hender ved Kristoffer Klyve, dere kan komme opp. Så vil jeg bare da først begynne med politikerne. Egil Knudsen, vi har fått masse kunnskap her i dag nå. Og da er mitt spørsmål, hvordan kan dere politikere gripe dette an og lose også luftfarten gjennom omstilling mot lavutslippssamfunnet, slik at også luftfarten kommer i tråd med Parisavtalens mål? Ja, og takk for invitasjonen og takk for gode innlegg. Jeg har i alle fall lært mye, det tror jeg alle i salen har gjort. Det var noen som innledde litt ydmykt med at det ikke er så store utslipp fra innenriks luftfart, at det bare er 1,27, tror jeg Avinor opererte med, og 1,4 tonn fra Cicero, millioner tonn. Og det er jo uansett da, mer enn hele Oslo kommune, for eksempel. Og det er jo ingen som hevder at den ikke skal drive klimapolitikk i Oslo. Tvert imot, så foregår det ganske mye. Så vi må kutte utslippene også fra luftfart, også innenlands, og så er det ganske viktig at vi kutter utslippene også på en måte som gjør reisehverdagen bedre for folk, sånn som vi har gjort innen andre transportformer med bybaner, T-banetunneler, togbaner, elbiler, nye flyplasser med bybaneholdeplasser i kjelleren, er vi veldig glad i min by, men flyene er eneste alternativ for mange, derfor så må vi få på plass bærekraftig biodrivstoff. Det ble snakket her om et mål om 30% innblanding i 2030. Arbeiderpartiet har satt som mål om 40% i 2030. Det er et mål. Og dette står ikke i programmet, men jeg tror vi etter hvert fra Stortinget bør sette et mål, eller en visjon i alle fall, om å få et nullutslippsfly i rutetrafikk innen 2030. Det er et ambisiøst mål, men om Stortinget hadde satt et sånt ambisiøst mål, så hadde det sendt et signal til industrien, og det er fullt mulig å få til. Vi skal gå inn på dette med avgifter etterpå, og tekstforordningen og det, men til deg, Stefan Heggelund, som sitter på Stortinget for Høyre, hvordan vil du og ditt parti lose også luftfarten gjennom denne energiomstillingen egentlig, eller prosessen mot lavutslippssamfunnet? Jeg er enig veldig mye av det Arbeiderpartiet sier, og jeg er enig om at vi skal ha ambisiøse mål, men så mener jeg også at vi må ha de riktige tiltakene. Og jeg mener at når vi for eksempel legger til rette for at hvis du bruker 25% bio, så kan du få 25% lavere lufthavnavgift, så er det et viktig insentiv for å få mer bio.
I NTP så sier vi også at vi skal øke omsetningskravet for bio I innenfor luftfarten. Dette viktige virkemidler, da bruker vi både økonomiske insentiver, men vi stiller også krav til selskapene. Men jeg tror nok det aller viktigste, fordi vi har noen veldig gode virkemidler allerede I dag, og det gjelder 80% av innenriks norsk luftfart, og det jo kvotesystemet. Og jeg jo av dem som mener at et kvotesystem den beste og mest effektive måten både å gjøre noe med utslipp nasjonalt, men spesielt globalt. Så vi må få det kvotesystemet til å fungere skikkelig. Det betyr at alt det som mangler I det kvotesystemet I dag, altså når det gjelder internasjonal luftfart og den som foregår mellom EU-land, her må vi jobbe på for at også det skal bli en del av kvotesystemet. Ja, hvordan vil I så fall Høyre gripe an det? Nei, det har jo med forhandlinger å gjøre. Altså, det et sånt satsningsområde fremover? Ja, altså, vi ønsker jo det, og det har jo vi vært tydelige på, men det, du ser jo hvor krevende sånne ting av og til kan være. Når du har for eksempel denne markedsmekanismen, Korsia, eller hvordan man nå sier det, jeg tror det sånn man sier det, ja. Til ICAO, om hvordan man altså da kan kjøpe utslippsreduksjoner fra andre sektorer for at du skal kunne ha en karbonneutral vekst etter 2020 I lufttrafikken. Altså det begynner som en frivillig ordning. Norge med på den frivillige ordningen de fem første årene. Men det fordi at da enkelte land krever at sånne ting må begynne frivillig. Og det sier også noe om hvor krevende disse internasjonale forhandlingene men det sånn vi må jobbe for å få utslippene ned globalt, og det det som det viktigste. Vi får snakke litt om dette med muligheten for bilaterale avtaler etterpå, også dette som ingen av dere nevnte, som går på vil man ha færre eller lavere flytrafikk, med færre som flyr, at folk flyr kortere, det må dere også tenke på etterpå. Men Grønn Ungdom, hvordan vil du lose landet vårt gjennom og lufttransporten gjennom og ned til lavutslippssamfunnet. Ja, takk for at jeg fikk komme først. Veldig, veldig spennende innledninger vi har hørt I dag. Jeg tror at også vi håper og tror at det å fly, både innenlands og utenlands, en del av fremtiden. Og vi jo også blant de som heier veldig på og ønsker å legge til rette for at både biodrivstoff blir mer kostnadseffektivt og miljøvennlig og naturvennlig, og at vi får testet ut elfly I større skala. Men så på en måte den store elefanten I rommet her litt, da, at hvis vi skal kutte utslipp raskt nok, og hvis vi skal kutte utslipp I transportsektoren, og regne luftfart som en del av transportsektoren, I henhold til de målene som satt I Parisavtalen, så det eneste vi liksom vet har høy nok effekt raskt nok I dag, at vi rett og slett må fly litt mindre. Og det må noen tørre å si. Og så må vi spørre oss hva slags politikk kan vi føre for at det ikke blir for vondt for folk å fly mindre, kanskje til og med I lengden at det blir bra for folk, fordi vi bygger opp andre transportalternativer som blir attraktive. Men I lys av det så det liksom tre ting da, som jeg mener vi må diskutere, og som det lagt opp til at vi skal diskutere I dag. Det ene hva slags avgiftsnivå vi skal ha på flyreiser. For det flyreiser I forhold til klimaeffekt, den aller mest feilprisa tjenesten nesten vi har I Norge I dag. Det andre tax-free-ordningen. Og det tredje som vi ikke har snakket så mye om, det kapasitetsutbygging. Det greit når vi har mål om å kutte 40% I transporten vår innen 2030, at vi samtidig bygger ut nye rullebaner, for eksempel på Gardermoen, som faktisk forutsetter en økning I antall flyreiser for å skulle være nødvendig. Vi kommer tilbake til alle de punktene som du nevnte her, men jeg synes vi går rett på tax-free, siden det på en måte den rapporten som lagt frem her I dag. Og da spørsmålet, nå har vi hørt det beskrevet av fremtiden I våre hender, og da spørsmålet, ville man ha innført en sånn type ordning I dag hvis man hadde blanke ark? Egil Knudsen. Nei, åpenbart så ville en ikke innført en slik ordning I dag om man hadde hatt blanke ark. Så skal det jo sies at jeg blant de som kritisk til ordningen, men den har jo tjent oss godt for å kunne opprettholde et luftbanenett over hele landet. Et banenett som jeg tror om 30-40 år, når Norge kan være en pilotnasjon for elfly for eksempel,
vil vi vil være ganske fornøyde med at vi har en så decentralisert lufthavnstruktur. Så tror jeg at taxfree-ordningen til slutt vil bli faset ut. Arbeiderpartiet har sagt at vi vil vurdere det I forbindelse med at neste avtale utløper I 2022. For oss har egentlig ikke det klimapolitiske vært det avgjørende. Her fremtiden I våre hender påpeker jo også det at klimaeffekten av å avvikle taxfree-ordningen så som så, for oss det et helsepolitisk virkemiddel å verne om og styrke vinmonopolets posisjon I Norge. Men med deg, dere I Høyre, da ville dere ha innført den ordningen hvis den var hvis det var blank ark, og hvis ikke dere ville ha innført ordningen, hvordan kan du da bidra til å kanskje fase den ut? Du vet at vi høyrefolk jo veldig glad I avgiftsfrie zoner. Så det kan godt hende vi hadde funnet på noe sånt. Nei, men helt ærlig talt, jeg for taxfree-ordningen. Grunnen til at jeg det både fordi at den, som det sies her, den har vært viktig for at vi skal ha desentralisert flyplassnett I Norge, og jeg tror vi må ta innover oss at vi lever I et litt kronglete land transportmessig, og at det ganske mange mennesker som avhengige av å fly av og til, både I jobbsammenheng og I andre sammenhenger, og det synes jeg vi skal ha respekt for. Og når vi også hører fra denne rapporten at klimaeffekten av å fjerne taxfree-ordningen, den kanskje ikke så stor, og man også argumenterer for at ja, men vi kan finansiere disse flyplassene på en annen måte, en litt mer byråkratisk måte virker det sånn på meg, hvis vi bare fjerner denne taxfree-ordningen. Da tror jeg vi beveger oss inn på et område som litt farlig for alle oss som opptatt av å gjøre noe med klimaendringer. Jo, det fordi at... Hvis du oppnår flere gode gevinster ved samme tiltak? Jo, men poenget at det fordi hvis klimaeffekten liten, hvis det blir en symbolsak for klima, men folk irriterer seg over at et sånt gode fjernes, så skader det det lange løp klimasaken. Jeg tror fortsatt, dessverre, det for mange som tenker på klimaforkjempere, som folk som mener at det viktigste vi kan gjøre å dusje kortere, ta på oss Marius-genseren og bruke mindre strøm. Men sånn altså ikke virkeligheten. Og hvis vi bare går rundt og irriterer folk med retorikken vår, og innfører symboltiltak som egentlig ikke har noe særlig klimaeffekt, så synes jeg vi skal holde oss unna det. Avinor, vær så god. Egil Thomsen. Ja, nei, men vi får jo ydmykt lytte til politikerne. Vi skal jo ikke gjøre annet enn det som innenfor de rammene de trekker opp. Men det vi opptatt av at det bringes mest mulig fakta inn I debatten. Og det som vi I utgangspunktet synes mest spennende ved den rapporten fra Fremtiden I våre hender, det var jo at det tallet de presenterte som vårt tap var langt høyere enn det vi selv har regnet oss frem til. Når du så konkluderer med at det egentlig ikke har noen effekt, så ble jeg overrasket på klima. Og da jo spørsmålet, hvilken effekt har det på det helsepolitiske? Og da du inne I hele alkoholpolitikken, og den diskuteres sjelden når man diskuterer sexfri. Det sånn at den alkoholen som selges over norske lufthavner, Avinors lufthavner, 8%. 8%. Og den fallende. Og den fallende fordi at det også fallende som andel av passasjerveksten, fordi at det utlendinger som kommer, og de ikke interessert I å kjøpe tax-free. De har ikke fått med seg hvor dyrt det da. Så det mulig til å jobbe litt med det. Men uansett, det går nedover. Så det bildet som skapes av at det som handles på tax-free økende og ødeleggende for Vinmonopolets posisjon, feil. Det feil. Og det bedre at man handler på Arlanda og legger inn penger der enn å gjøre det I Norge? Det tror jeg ikke. Og så det ikke noe særegent at vi handler alkohol I Sverige. Svenskene handler I Danmark, danskene handler I Tyskland, og tyskerne drar til Polen. Ikke sant? Så dette her handler om prisforskjeller mellom land, og ikke en taxfree-ordning. Fremtiden I våre hender, nå trekker de ned på en måte. De trekker dette argumentet veldig langt om at ikke det hadde noen klimaeffekt for noe å ha det. Ja, altså det rett og slett en feil gjengivelse, og alle på en måte, flere liksom tar det jeg sa, og så drar de det liksom ett eller to skritt videre. Altså jeg sa at det har en moderat klimaeffekt, og så sier Høyre-Arbeiderpartiet at det har en liten klimaeffekt, og så sier han at det ikke har noen klimaeffekt. Den ikke jeg med på, ikke sant? Men jeg enig med deg, Stefan, at det man skal være litt sånn forsiktig med å bare selge inn liksom fjerning av taxfree-kvoten som et måte, utelukkende klimapolitisk virkemiddel, og det derfor også jeg drar opp de helsepolitiske spørsmålene. Det tydeligvis da, du ikke så veldig opptatt av, men det jo på en måte, det jo liksom, det får være din sak.
Men altså, men og hvis, jeg synes også litt med at liksom både Høyre og Arbeiderpartiet sier at nei, vi skal, vi ville aldri gjort dette i dag, innført dette i dag, men da jeg litt sånn skuffet på vegne av mine folkevalgte, hvis de på en måte sier at nei, vi ville aldri innført det i dag, men siden vi har det, så skal det bare fortsette. Og da har dere egentlig sagt at det er en dårlig ordning, eller en pussig ordning, som vi skal la fortsette, fordi det er litt sånn for vondt og vanskelig å løse det. Og dermed har dere egentlig på en måte spilt hele poenget, eller problemet over til Avinor, og det er litt sånn urettferdig, for det er ikke Avinors skyld at taxfree-ordningen eksisterer, det er politikernes skyld. Nei, altså, veldig kort, så må vi over til Naturvernforbundet. Veldig kort skal jeg si. Jeg sa at jeg er for ordningen, fordi jeg mener at det er en ubyråkratisk måte å finansiere dette systemet på, som jeg tror vi trenger. Og så, bare siden du sa at jeg var så opptatt av de helsepolitiske konsekvensene, altså, Norge har vestens strengeste alkoholpolitikk. Det skal vi fortsette å ha. Var det en regjering som har satset på behandling av rus, folk som lider med ruslidelser, så er det denne. Men det er jo ikke tema for dagens. Men det som er litt rart da med denne ordningen er jo at man får, i hvert fall når man er mor til fire barn, som er da, du kommer hjem fra tur, og så skal du lose folk gjennom denne, for å si det sånn, utstillingsvinduet av sprit og tobakk. Men man pusher jo da, situasjonen er jo at man egentlig vil ha mindre alkoholforbruk og mindre flying. Så da pusher man alkohol, som man da kan drikke mer av fordi det er billig, for å kunne subsidiere flybilletter som man egentlig burde ha hatt mye mindre av. Så det er på en måte en ordning som får at man drikker mer og flyr mer, og begge deler vil man egentlig ha mindre av. Det synes jeg er litt ulogisk med hele ordningen. Ja, det er jo ingen som... Ja, det synes ikke jeg. For det, altså for det første så... For det første så er det ingen som flyr fordi at de kan kjøpe taxfree. Så vi må ikke gå ned på det nivået. Det er ingen som tenker, nå skal jeg spare litt penger på alkohol, så da tar jeg meg en flytur. Men det som kan skje, da jeg satt med mannen min her om kvelden og skulle til Stockholm, så skulle jeg ta toget, det kostet meg 1290 en vei, og han skulle til Praha 400 kroner med fly. Jeg skulle ta tog. Det var tre ganger så billig å dra, eller tre ganger så dyrt å dra med tog til Stockholm i forhold til Praha. Men da tenker jeg, kan det være sånn at en del flyselskaper tilbyr billetter for en rimelig penge, fordi at man vet at man kan gjøre det, fordi at man ikke trenger å betale så mye på flyplassen, fordi den tjener mye på taxfree. Er det en problemstilling? Nei. Det er ikke det, og jeg mener at vi skal også være veldig forsiktige med å si at det å fly i Norge, eller fly fra Norge, er veldig billig. For det er ganske mange mennesker i dette landet som ikke sitter med den opplevelsen, og som av og til trenger å fly enten i jobbsammenheng, eller fordi de skal ta med familien sin på ferie. Så jeg mener argumentet står, taxfree-ordningen finansierer dette nettet som vi dessverre, kan man si, trenger i Norge. Og det er heller ikke det viktigste klimatiltaket vi kan gjennomføre. Det handler om kvoter, det handler om avgifter. Så var det Naturvernforbundet du vil kommentere, og så er det Arbeiderpartiet og Grønn Ungdom og Avinor. Ja, jeg synes det er greit å slå fast noen ting først. For det første, så tror jeg ingen her som er talspersoner for å kvitte seg med distriktsflyplassene. Det kan vi ordne uten problem. Vi har veier, og vi har jernbaner rundt i dette landet som finansieres over statsbudsjettet. Det er fullt mulig å sikre. Så dette er med flytrafikkvolumet. Det har heldigvis ikke vært noe sånn latterliggjøring enda av det med å fly mindre, men ofte så er det veldig lett å slenge noen sånne kommentarer at det skal tilbake til steinalderen. Det som er det viktige her er jo den sterke veksten som det legges opp til. Og jeg vil gjerne også at det flys mindre, men det viktigste er jo å stanse den planlagte veksten som Avinor står i front for. Så er det det med taxfree, bare en kort kommentar på det. Der har vi jo, Norge er jo med i EØS, så vi er en del av veldig mye av det økonomiske samarbeidet i Europa, men vi har valgt å stå utenfor akkurat den biten som går på taxfree. I EU så ble jo taxfree mellom EU-land avskaffet rundt 2000. Og det kunne vi ha gjort på samme måte som EU gjorde det. Vi kunne vært med på det, og det er ikke noe logisk å ikke være med på det, men å være med på andre deler av det økonomiske samarbeidet. Og nå er tiden knapp. Nei, det går fint. Så bare en liten kommentar også til dette med biodrivstoff. Biodrivstoff er absolutt en mulighet, og biomasse er viktig i mange sektorer. For de som vil bruke masse biodrivstoff, de må ha en plan for hvordan den brukes best mulig, og hvordan du får størst mulig klimaeffekt. Og da er det viktig å tenke på, er det nok til alle de andre formålene som dette her må brukes til.
om vi da skal fly mer for å svia den biomassen. Men tenker du da på at på en måte alle griper til biodrivstoff for å gjøre noe med sine utslipp, at det løsningen for litt for mye egentlig? Regnestykket går ikke ihop. Ja, altså vi skal kutte utslipp i alle sektorer, og vi skal kutte utslipp i hele verden. Og vi har en viss mengde biomasse tilgjengelig. Verden har også en viss mengde biomasse tilgjengelig. Det er ikke sånn at det blir mer tilgjengelig biomasse fordi vi flyr mer. Tvert imot, eller tilgjengeligheten er lik, men det blir mindre igjen da til andre sektorer. Og så jeg føler at det veldig lett å gripe til det korte biodrivstoff og si at dette skal vi bruke, om det plastindustrien, om det byggesektoren, om det hva skal jeg si, smelteverk eller andre reduksjonsmiddelbruk av biomasse da, i industrien, eller det plast, ikke sant? Så den planen må på bordet, sånn at vi ser at vi faktisk kan bruke den. Realistiske tall på hva som tilgjengelig på bio, og hvor mange som vil bruke det. Så var det deg, Egil. De skal på Stortinget og åpne Stortinget klokka 10, så politikere må jo få lov til å si litt mer enn de andre, så må dere snike dere ut, sånn, så kan vi andre holde på til nærmere 10. Ja, du skulle kommentere dette med tekstfri. Ja, det ble kommentert her at Avinor ikke trenger å være selvfinansierende, men jeg tror jeg snakker på vegne av en ganske bred finanskomité når en ønsker at i størst mulig grad Avinor skal være selvfinansierende. Og det var derfor jeg begynte med at tax-free-modellen har tjent oss godt frem til nå. Og så ble jeg beskyldt av fremtiden våre hender for å dra deres rapport litt langt, men min uttalelse ble også dratt litt langt, fordi det jeg sa at jeg skeptisk til tax-free-ordningen. Optimalt sett så skulle jeg ønske å ha avskaffet den, men det altså en helsepolitisk begrunnelse, og at den verner om vinmonopolet på en bedre måte enn i dag ved å gjøre det. Men så viser jo nettopp Praha eksempelet ditt, at det viktigste vi står overfor, mener jeg, når det gjelder klima og luftfart, å få til rett CO2-prising av luftfart. CO2-utslipp i luftfarten, innenlands og utenriks, under priser. Og det utrolig viktig å få til. Stefan nevnte internasjonalt samarbeid. Det viktig. Få til en bedre flypassasjeravgift. Nå har Arbeiderpartiet vært imot innførelsen av flypassasjeravgiften. I alternativt budsjett nå, så hvis det går gjennom, så reverserer vi ikke den, men vi skriver at vi ønsker en bedre flypassasjeravgift, en bedre avgift på CO2-utslipp fra flytrykket. Grønn Ungdom ved Anna Kvam. Ja, altså, med all respekt å melde, så tror jeg det går an å forklare og også vise at det moderne å ikke finansiere mer fly med mer alkohol, uten at det betyr at man blir en sånn Marius Genser-nisse fra 80-tallet. Og det andre som jeg synes litt spesielt, at denne argumentasjonen med at vi for eksempel ikke skal avskaffe tax-free-ordningen fordi at klimaeffekten ikke så stor, og at da blir det bare irriterende symbolpolitikk, den type retorikk går litt igjen også, mener jeg, i Høyres program, hvor man også sier at man vil avskaffe flypassasjeravgiften til fordel for noe som fungerer mer effektivt på klima. Men ikke da den eneste mulige konklusjonen at man må ha en mye høyere avgift, og at man må i stedet for tax-free-ordningen må velge seg en høy flyseteavgift, fordi det det som har effekt. Men jeg kan ikke huske og ha hørt noen gang at Høyre går med på det, at det som problemet med flypassasjeravgiften, at den for lav. Så det man konkluderer med da, i stedet for å føre det man mener symbolpolitikk, jo egentlig ikke gjøre noen ting da. Og det veldig synd, for det helt riktig, sånn som Holger Slaupitz fra Naturvernforbundet sier, at nå planlegges det for en vekst i den type reisevane vi har, som aller mest klimaskadelig. Vi skal gå over på dette med avgifter, men først har vi noe, og nå kan du endelig få kommentert på dette. Ja, nei, Masse, jeg skal ikke dra tax-free-debatten lenger, annet enn å si at jeg tror at Stortinget har bestilt en utredning fra regjeringen for å få flest mulig fakta på bordet, for å ha et grunnlag for å ta stilling til dette fremover. Den synes jeg skal gjennomføres, få gjøre den så seriøst og ordentlig som mulig, og så vil den gi svar på hva som det rette å gjøre fremover. Men for oss, mulig ikke det det for fremtiden vår hender, men for oss i Avinor så 2,5 milliarder kroner veldig mye. Veldig mye penger. Og så det er ikke forskjellen pris mellom vinmonopol og taxi viktig, men det mellom landene, pris mellom landene som avgjør hva du velger å handle. Og så synes jeg vi skal komme over og diskutere hva som kan gi effekt over tid. Og det ambisjonen som du trakk opp i forhold til biofuel eller elektriske fly, ikke for ambisjøst den. Den tror jeg fullt og helt på.
Vi går til høyre her når det gjelder avgifter. Bør det bli dyrere å fly? Altså, avgiftssystemet jo helt genialt egentlig, for du kan legge avgifter på det du vil ha mindre av, så kan du redusere avgiften på det du vil ha mer av. Så kan man ta i bruk avgiftssystemet her, enten ved bilaterale avtaler land imellom, eller også ta, og rett og slett gjøre det dyrere å fly innlands. Altså, jeg synes det vi hørte om bilaterale avtaler var veldig interessant, og det var jeg faktisk ikke klar over. Så det var veldig nyttig for meg å høre. Når det gjelder, så det var jo dette flertallet som sitter nå, som innførte flypassasjeravgiften. Og så ser man hvor mye effekt den har, at det kanskje er mest en fiskal avgift, men at den har noe effekt, kanskje. Den rett og slett for liten, den måtte ha vært høyere hvis den skulle ha hatt effekt. Du må huske på at i Norge så betaler vi også i tillegg CO2-avgift, og 80% av luftfarten her til lands er en del av kvotesystemet. Så jeg er egentlig mye mer tilhenger av å bruke de gode virkemidlene. Det kan i fremtiden også gjøre det noe dyrere å fly. Det ikke noe vits å legge skjul på det. Hva tenker du på da? Ja, altså hvis kvotene blir dyrere, altså noe av problemet med kvotemarkedet jo at kvotene for billige. Når det gjelder luftfart så jo problemet at kvotene ikke gjelder på internasjonale reiser og så videre. Så hvis vi klarer å få til et godt system her, så kan nok det føre til at reisene blir dyrere. Men jeg mener det et mye mer effektivt virkemiddel og system for å få dette ned. Men så må vi huske en ting, og det at hvis disse selskapene som driver og utvikler de nye flyene, fremtidens fly, og jeg synes det alltid så gøy når det foredrag med Zero, fordi da ser fremtiden så veldig nær ut alltid, og veldig sånn Star Trek-aktig fly og sånne ting, det gleder jeg meg veldig til. Men det tar sin tid, dette. Ja, da, men hvis de skal ha råd til å gjøre det, så er det også avhengig av at de har noen inntekter, og det betyr dessverre at disse selskapene som selger fly, de må klare også å selge fly fremover for at de skal kunne ha råd til å utvikle denne nye teknologien, dessverre. Men det fremstår her som det kan ta veldig lang tid før man får reduksjon i CO2-utslippene på flytransport i Norge, egentlig. Ja, altså utslippene i Norge er jo, selv om det har gått, noe, altså, gått oppover, så er jo utslippene i Norge nå de siste tre årene på norsk luftfart heldigvis på vei ned. Det er bra, og vi må jobbe for at de utslippene fortsetter å gå ned. Men som sagt, så er det viktig at vi klarer å bruke disse internasjonale avtalene. Den markedsmekanismen, den fungerer ikke godt nok i dag. Det er synd at den begynner frivillig. Jeg håper vi klarer å legge økt press på disse avtalene. Her er det mye arbeid som gjenstår for dere på Stortinget. Egil Knudsen, du vil kommentere på dette med avgifter. Bør det bli dyrere å fly, og når bør det i så fall bli dyrere å fly, og hvordan skal man gjøre innretningen der? Ja, jeg tror det på sikt blir dyrere å fly. Hva betyr på sikt her? Nei, hvis Arbeiderpartiet får gjennomslag for vårt alternativt budsjett og Høyre sitt programforslag om en bedre flypassasjeravgift, som bedre adresserer CO2-utslippene enn dagens avgift, så tror jeg det innen få år kan bli dyrere å fly i Norge. Og det sånn, Stefan sa innledningsvis at han skal være forsiktig med å si at det er for billig å fly, fordi at det er noen som ikke har råd til det, men den gjennomsnittlige flyger i Norge og utenriks tjener godt over gjennomsnittsinntekten. Og i så måte så er det jo også dette her tax-free-salget. Mange har jo kritisert det at det subsidierer en gruppe som har mye høyere inntekter enn gjennomsnittet og som ikke får tilgang på det markedet. Men dette med prisen på å fly, det har jo blitt, jeg husker jeg jobbet på Stortinget i 1989, og da når vi skulle hjem, så kunne man gjøre det liksom, jeg var ikke representant, men rådgiver, da var det to ganger i år at man hadde råd til å fly, for det var så svinedyrt. Men nå kan jeg dra på Langelg til København nesten hver helg hvis jeg vil, hvis jeg bare planlegger litt. Ja. Så det har blitt vanvittig mye billigere å fly. Ja, ja det er vanvittig billig å fly, og jeg synes det er også litt sånn, det må kunne gå an å si det, og det må også kunne gå an å si det, og samtidig vise at man har selvfølgelig forståelse for at når man snakker om hva som er dyrt og billig, så vil jo det slå ulikt ut for folk, avhengig av hvor mye de tjener. Men jeg bare registrerer at ja, Høyre for eksempel er ofte interessert i å snakke om at vi ikke skal snakke om at det er billig å fly av hensyn til for eksempel lavtlønte når man diskuterer avgifter, men man må kunne både diskutere eller ha liksom skattepolitikken og hvordan man driver fordelingspolitikk som en diskusjon, og så avgiftspolitikken kan man på en måte også ha parallelt. Jeg tror ikke at det viktigste tiltak i Norge for å redusere fattigdom, for eksempel, er å holde flyprisene nede. Og det er
Men det, ja, men virkelig da, det altså sånn at når man vet at det å fly til New York tilsvarer det utslippet fra biler som jeg tror var regnestykket til, det var deg da, ja. Når man ser de tallene, og ser hvor mye sånn, en sånn lang utenlandsflytur har, og så sammenligner prisen etterpå, så det jo egentlig helt absurd at det så billig. Det så vanvittig feilpriser i forhold til det avtrykket den reisen har, og det systemproblemet, det politikernes oppgave å gjøre noe med. Og jeg kan heller ikke forstå hvordan det skal være mer effektivt i et klimaperspektiv å gå liksom omveien om det massive arbeidet som kommer til å ligge i EU for å få kvoteprisen opp. Det jo et kjempeprosjekt som vi sliter mye med allerede, at kvoteprisen så lav. Når man i stedet for bare kunne valgt å legge en høyere avgift på å fly her hjemme. Jeg skjønner at det en stor politisk kostnad, men da det jo jobben for sånne fra sånne partier som meg da, å si at det det vi burde gjøre. Kort til deg, og så har vi Nord. Ja, jeg synes det kom noen gode signaler både fra Høyre og Arbeiderpartiet på at de vil gjøre noe med avgiftssystemet som kan gjøre at du må betale mer for forurense. Det bra. Men jeg tenker Stefans tro på kvotesystemet, altså jeg også tilhenger av kvotesystemet. Jeg tror det en bra måte å kutte utslipp på, men vi vet at det har mange mangler. Det for lite stramt, og det omfatter for lite. Men hvis du skal i hovedsak støtte deg på kvotesystemet, så tar dette her veldig lang tid. De forhandlingene som var i forbindelse med denne ICAO-saken, og vi vet hvordan det i Paris, og altså de forhandlingene, det kjempetungt. Det sterke krefter som slåss mot alt som å betale på internasjonale reiser. Jeg ser folk i salen her som har vært med på dette her fra norske myndigheter, og jeg tror ingen vil legge skjul på at det veldig vanskelig å få med bremseklossene internasjonalt på det her. Så dere må se mulighetene også til å utnytte det avgiftssystemet som vi har, bilaterale avtaler, kanskje begynne med våre naboland EU og så videre, men også utvikle denne passasjeravgiften, som jo dere også har sagt at må bli bedre, og at den skal bli bedre, det må bety at avgiftene øker særlig på det som forurenser mest, og da det gjerne også på de flyreisene ut av EU, som ikke har noen kvotepris i det hele tatt, som de mest logiske å øke først, nettopp fordi det forurenser mest, og så avgiftsfritatt som det går an å bli. Kanskje et kjempefint opplegg å begynne med nordisk samarbeid, da. Skandinavia, at man begynner der med de bilaterale avtalene. Vær så god, Avino. Ja. Altså, som jeg var inne på, så det jo da mulig å få politikeren å dytte dette i en retning ved å se på hvordan avgiftene som man tar inn anvendes. Det en mulighet, og så vi enige om at hovedutfordringen internasjonal flyvning, langdistanse. Og det betyr at norske flyselskaper som da primært jobber i Norge, det ikke heldig hvis de utsettes for særordninger som gjør at de får andre vilkår enn det som gjelder internasjonalt. Marginen bittesmå den innenfor flybransjen. Og når utfordringen internasjonalt, så må du ha internasjonale løsninger for at vi skal kunne løse dette over tid. Og så bare siste poeng. Vi fremstiller flyvning som et sånn der vestlig velstandsfenomen. Erik Solheim sa det veldig bra for noen år siden. Han sa at det å fly, at folk transporteres på tvers av landegrensene internasjonalt, det beste middelen for utvikling og for fattigdomsbekjempelse, for at vi får folk rundt, næringer utvikler seg, og det må vi ha med oss. Dette her ikke en... Og når vi sitter i Oslo, så tenker vi ikke så veldig mye på behovet for å flytte seg lenger ned nord i landet eller vest i landet. Det det vi må ha med oss når vi har perspektiv på det. Men det har jo noen kostninger når det gjelder CO2-utslipp, da. Vær så god. Jeg helt enig i det. Jeg skjønner godt at det litt sånn behagelig for politikerne å ikke... eller på en måte bare lene seg tilbake og si ja, vi har den taxfree-ordningen, da får vi løst dette småflyplassproblemet og slipper å på en måte prioritere det opp mot andre hensyn i statsbudsjettet. Jeg skjønner det, men jeg synes det på en måte litt sånn, litt for tilbakelent holdning. Jeg veldig glad for at både Høyre og Arbeiderpartiet i sin partiprogram har slått fast at prinsippet om at forurenser skal betale, og jeg skulle gjerne sett det også i deres forslag til statsbudsjett og ordning av når det gjelder flytrafikken. Et lite poeng til biodrivstoff til slutt, fordi en av de, man kan si mye om det, men en av de på en måte, positive effektene av å ha et omsetningspåbud for biodrivstoff at det blir mye dyrere, som Kåre Gunnar har illustrert tidligere, i hvert fall i en mellomperiode. Og det vil jo være en ganske elegant måte å øke prisene på å fly og få ned trafikkveksten, sånn at det på en måte, samlet sett vil være behov for også mindre biomasse for å løse det problemet. Det en litt sånn
enkel løsning å bare sette L eller bio foran gårsdagens løsninger og så liksom lene seg tilbake og tenke at da løses alt. Men på en måte, som en del av en større pakke og med en innenfor en strategi om å redusere klimagassutslippene fra fly, så kan det godt fungere. Egil Knutsen, for biltrafikken så har jo dere på Stortinget satt noen klare mål for fremtiden. For eksempel, ingen fossilbiler skal selges etter 2025. Hvorfor kan man ikke ha, eller burde man ha, tilsvarende klare politiske mål også for luftfarten? Ja, jeg tror det kommer, men luftfarten er litt senere ute enn biltrafikken. Det har skjedd mer på teknologien. Det har vært lettere å få inn ny teknologi I bilparken, og det har har skjedd mye raskere på grunn av et større marked. Men så har jeg understreket igjen og igjen her I dag at jeg tror vi også trenger innenlandske tiltak. Det over 1 million tonn CO2-utslipp per år på innenlandsk lufttrafikk. Jeg uenig med Avinor der, som sier at dette kun et internasjonalt problem. Og det liksom, som om Raymond Johansen I Oslo skulle sagt at nei, vi slipper bare ut 1 million tonn CO2 I året. Det et internasjonalt problem, vi skal ikke gjøre noen ting. Det sier selvfølgelig ikke byråd eller bystyret I Oslo. En kutte utslipp så mye en kan. Og det mener vi også må gjøre med flytrafikken. Først og fremst ved å prise CO2 bedre. Og derfor så tror jeg også at det norske Stortinget og forhåpentligvis denne eller den neste regjeringen kommer til å gå foran og prise CO2-utslipp fra lufttrafikken. En må begynne innenlands, vise hvilket system vi ønsker, og det tror jeg den innenlandske lufttrafikken blir pålagt I andre sektorer. Kan du si noen tidsperspektiver her? Nei, altså, det jeg usikker på. Altså, nå foreslår vi til statsbudsjettet nå at den skal innføre eller komme opp med en bedre flypassasjeravgift. Nå glemte jeg ut hva jeg skulle si til slutt. Men I alle fall, en må redusere utslippene her hjemme. Britene for eksempel har jo et fascinerende system, synes jeg. De har et prisgulv I kvotesystemet sitt. Og at den etter hvert kan begynne å diskutere sånne ting også I Norge, I sektorer der CO2-utslippene til nå har vært underpriset. Takk. Hårete mål og hårete på en måte endringer I avgiften og så videre har ført til at man har gjort store endringer når det gjelder elbil eller transporten da, på vei. Ja, når skal man sette seg tilsvarende mål for luftfarten I Norge, tenker dere I Høyre? Jeg synes det et ganske spennende spørsmål, fordi det en ting som sikkert, så det at ambisiøse mål når det gjelder bil virkelig har hjulpet. Altså vi ser nå at utslippene I transportsektoren går ned, mye på grunn av det som skjer på elbilfronten, og det fordi at du har hatt mål, men du har også hatt veldig, må jeg bare si, sterke virkemidler som har fulgt med de målene. Det å sette slike mål også for flytrafikk og komme med de sterke virkemidlene, nøyaktig hva det skal være, som kan være sammenlignbart sånn sett, det kan ikke jeg si her og nå, men det jeg absolutt positiv til, og det tror jeg egentlig luftfarten også for det handler også om deres legitimitet til å kunne drive med det de driver med. Avinor først, og så Grønn Ungdom. Ja. Og så et spørsmål fra salen. Avinor mener altså ikke at det ikke et problem. Det som foregår I Norge. Men med de tiltak vi ser kan komme, så tror jeg at det fullt mulig å løse utfordringen klimamessig I Norge. Verre det å se hvordan vi skal løse det internasjonalt. Det var mitt poeng. Og kommersiell flyvning I 2030, det skal vi få til. Det sier, vi flyr jo ikke da, men vi fall mer klare til å lande på det. Dere må gå hvis dere skal rekke opp til Stortinget klokka 10, men dere andre kan bli 2 minutter til. Det var Grønn Ungdom, så det et spørsmål fra salen før vi runder av. Takk skal dere ha for at dere kom. Det var supert. Dere blir invitert igjen. Ja, da var det Grønn Ungdom som skulle kommentere her. Vær så god. Ja, nå forlater jo de jeg skulle adressere salen, men bare et sånn veldig, veldig konkret og helt ekstremt effektivt virkemiddel for ikke å legge til rette for økte utslipp fra luftfarten, ville jo være å la være å bygge ny rullebane på Gardermoen som forutsetter trafikkvekst. Men det altså hverken Høyre eller Arbeiderpartiet med på, og så lenge de ikke med på å la være med det, så synes jeg at den troverdigheten når de snakker om det å ønske og ville å kutte utslipp fra den sektoren litt tynn. Vær så god, Naturvernforbundet. Ja, kom igjen. Man har altså ikke tatt stilling til om man skal bygge en ny rullebane, altså en tredje rullebane, og det må søkes om før man gjør det.
så skal man ta stilling til det basert på masse mulige, masse ulike kriterier. Så det ganske upresist. Ja, men, ja, men da fortsatte jeg å krysse fingrene. For kan jeg bare legge til der at sånn som det legges opp nå, så det jo ikke noe stortingsbehandling som planlagt av den saken, men det har heldigvis Arbeiderpartiet og KrF gått inn for da. Så, men det, jeg regner med det, det siste jeg kommer til å si nå, det at det Avinor sa om utvikling og reising internasjonalt, at det er bra med reising internasjonalt. Jeg tror det kanskje det beste argumentet for at vi rike i Norge skal fly mindre. For at kanskje de litt mer fattige landene, hvis det lov å bruke et sånt uttrykk, som ikke flyr så mye, skal få lov til å fly litt mer. Og det nok, den store veksten på våre flyreiser nok mer ferie og fritid til storbyer og litt sånt noe enn akkurat på å besøke land hvor de får en helt annen opplevelse og møte mennesker. Men det en stor diskusjon. Vær så god, det var et spørsmål fra salen. Du må reise deg opp, og så må du komme hit og snakke inn i den, så vi kan høre hva du sier, og de hjemme kan også høre hva du sier. Hallo. Veldig kort. Jeg heter Tonje Kristiansen. Jeg jobber i Fremtiden ved Hender, og jeg tenkte jeg bare skulle utdype litt, siden det ble diskusjon om klimaeffekten, av, som var beregnet i rapporten. Og det som beregnet her jo den klimaeffekten av den direkte effekten av avvikling av taxfree-ordningen. Altså den priseffekten som det får på etterspørselen. Og da det bare de offisielle utslippstallene beregnet, men det man ikke ser her jo den effekten det får på det som Borgar Åmås prøvde å belyse, at det de lange, lange reisene, de internasjonale, som står for de store utslippene. Og det ikke med de offisielle utslippstallene. Sånn at sånn sett jo, selv om det her bare en av mange virkemidler som brukes som for at forurenser betaler prinsippet skal virke og ikke motsatt, men det vil i tilfelle være veldig målrettet for å begrense nettopp de reisene som har størst utslipp. Takk skal du ha. Da var det et spørsmål til i salen, og så runder vi av. Nei, det var vist ikke det. Da, ja, kom igjen, da må du komme hit, sånn at de som sitter og ser på hjemme også kan høre spørsmålet. Du må først fortelle hva du heter, og så kort. Ja, mitt navn Kjell Erik Onsrud. Jeg leder av For Jernbane. Vi en frivillig organisasjon som jobber for at det skal satses mer på jernbanen med hensyn til miljø og helse. Tog, høyfartsbanen har ikke vært nevnt som virkemiddel her. Ved presentasjonen, en av presentasjonene tidligere, viste at våre hovedluftfartsretninger innenlands ligger på Europatoppen. Naturvernforbundet kom med en veldig grundig rapport for 9 år siden, hvor de så på en livsløpsanalyse for moderne transportsystemer, og konklusjonen var at man kunne oppnå betydelige klimagevinster hvis man bygde høyfartsbaner, flerbruksbaner i transportkorridorer med betydelig biltrafikk og lufttrafikk. Så ja, gjerne få en kommentar på det fra panelet. Det har vi rett og slett ikke tid til, for nå klokka 10. Så da får det bli neste klimafrokost, eller klimafrokosten etter der, og alternativet til luftfart. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til alle hjemme også som har sett. Neste arrangement i Klimastiftelsens regi, det 23. november på Internasjonalen klokka 6:30 på kvelden. Der skal vi diskutere statens klimarisiko, blant andre med Martin Skanke som leder klimarisikoutvalget til regjeringen. Så må dere gå inn på energi og klima og så lese mer om luftfart der, for dere kommer til å skrive en del om det fremover. Der kan dere også abonnere på et ukebrev fra energi og klima der dere får nytt stoff hver uke om blant annet dette og mye annet. Tusen takk til dere i panelet. Tusen takk for gode fremføringer. Takk skal dere ha. Og takk til Kavli-fondet som har betalt frokosten.